Velkommen. Takk. Hvordan går det? Nei, det går bra. Ja. Jeg begynner å bli sånn reiseklar da, når jeg har vært hjemme lenge. Ja. For å være med, så er dette veldig lenge. Du kjenner begynner å krible i charterbestillingen. Ja, jeg tror jeg kommer til å vente litt, men... Så ja. Det var jo ny rekord i sånne charterbestillinger da. Det var helt sinnssykt. Ja, jeg så det 3 ganger så mange som normalt. Til syden, og så bare sånn kombinert med den revet av julimåneden her og sånt. Mm. Så der, nei, nå klikker det på folk her. Ja, nei, jeg kjenner det litt selv. Men reiser du mye nå, eller? Nå reiser jeg jo ingenting. Jeg har ikke reist siden... Sånn innlands, tenkte jeg bare? Innlands? Nei, da kjører jeg i så fall. Jeg har ikke flytt på et halvt år nesten. Mm. Men jeg er mest hjemme. Lager YouTube-videoer hjemme med venner og folk som er i nærheten. Mm. Så det er jo litt, altså før koronaen så reiste jeg veldig mye. Jeg gjorde collabs med internasjonale YouTubere og fitnessfolk. Og, ja, jeg merker at det er litt nedgang i viewsene nå, når jeg ikke har like mange spesielle folk å lage videoer med. Ja, du merker det, ja. Du ser det på grafen med en gang. At, ja, du ser det på grafen da. Det er jo... Altså, du har veldig mye sånn analyseverktøy i YouTube. Så er du sånn som blir obsesst på tall, altså sånn der elsker grafer, elsker statistikk, ja. Og begynner liksom, kan nesten holde oppe på nettet nede da? Ja, dessverre. Altså, jeg prøver å legge frem meg telefonen, men inne på Social Blade, jeg refresher Social Blade i hvert fall et par ganger hver dag. Ja. Social Blade er der hvor du ser views og følgere og alt sånt. Mm. Og da er det sånn der, faen om jeg er med noe saftig collabs her, liksom vi skal... Ja, nå må jeg klikke på etter. Altså, har du noen gang vært sånn, faen, må jeg bare gjøre det greiene? Sånn, det gjør litt vondt, men jeg trenger det klippet her nå. Ja, ja, ja. Det hele tiden. Hva slags klipp er det? Nei, altså, ikke mest, kanskje ikke klipp, men mer sånne videoer som man kanskje ikke har så lyst til å lage. Mm. Tror du å si hva det er? Nei, altså det er mange. Ja, de som ser på kanalen min, jeg tror de ser veldig godt når det er videoer jeg liker å lage, og når det er videoer jeg ikke liker å lage. Men det er mest med thumbnails og titler. Da. Mm. Ja, så nå det siste så har jeg vært litt kreativ, litt mer kreativ enn det jeg pleier å være, kanskje. Ja, men koronaen lokker jo frem litt ny kreativitet, gjør det ikke det? Altså, det er ikke en sånn veldig ambisjøs treningsfyr i 38-årene, men jeg gjør mitt beste da, men det er sånn når treningsstudiene stengte ned, så måtte jeg liksom finne på nye treningsmetoder og tenke litt nytt rundt egentlig alt. Ja. Og du gjør det sikkert det med YouTube-ting og alt mulig også. Ja, nei, nå er det helt annerledes. Jeg må lage videoer med folk jeg har rundt meg. Liksom, og, ja, folk er reist, så det blir jo samme stedene, og til og med klatresenteret som jeg deler i har vært stengt. Mm. Så jeg har ikke fått lov å filme på mitt eget senter engang. Oh, ja. Vi bestemte bare for at der skal ingen slippe inn under koronaen, sånn at når vi åpner så kan vi... Så det er helt rent og fint, vasker alle matter, alle vegger er nymalte. Mm. Så jeg har liksom, ja, vært ute i tufteparker og sånne ting for å lage videoer. Ja, altså, for du kom jo da fra profesjonell klatrekarriere til å bli en profesjonell YouTuber. Mm. Var det en sånn glidende overgang, 20-startet du på en måte, eller fant du liksom ut at YouTube-universet var noe for deg, liksom, det lå noe der mens du var aktiv, eller? Ja, både og. Altså, jeg startet med Instagram, egentlig. Jeg hadde kanskje 100 000 følgere på Instagram, og så bestemte jeg meg for å prøve YouTube, og jeg tenkte at okay, men det kommer til å være lett for meg siden jeg har såpass mange følgere allerede på Instagram. Mm. Men det tok jeg veldig, veldig feil. For følgerne på Instagram, de ville ikke gå på YouTube, for det var et helt annet format. Jeg pleide å legge ut sånne... Altså, det jeg la ut mest var sånn type treningsvideoer på Instagram, okay. Som var litt sånn quick fix. Ja, treningstips og... Ikke så mye tips, kanskje, mer sånn her show-off. Åja, var det? Sånn show-off-greier, bare overkropp, så jeg var litt sånn kleint, og ikke sånn veldig stolt av egentlig, men det funket, og det fikk masse views og sånt. Ja. Men det tjente jeg jo ingen penger på, men jeg tenkte at ok, nå kan jeg begynne med YouTube, og det kommer til å være lett, liksom. Jeg tenkte at jeg skulle dele litt mer av meg selv og personligheten min, og på en måte... Folk skulle få se en ekte meg, ja. Og det resulterte bare i null views i begynnelsen. Ja, men det er vondt, altså. Vi snakket jo før du gikk på her, sånn med å starte med null følgere og starte en ny kanal, liksom. For du tenker jo, du har jo det ego, så sier deg bare, jeg har et publikum der ute fra før, som liker de greiene mine, jeg er en populær fyr, liksom, dette, jeg driver med interessante ting, dette her kommer til å, liksom, kommer til å gå litt sakte, men det kommer sikkert til å gå veldig fort fint. Og jeg bare merket at denne podcasten, det tok så... Det tok nesten en uke før jeg hadde 1 eller 2 følgere på en YouTube-kanal. Jeg bare skjønte ikke, hvor faen skal jeg liksom begynne å reklamere? Eller var det sånn? Ja. Det er ganske smertefullt da. Ja. Men hvis man vokser organisk, da, altså det er den beste måten å vokse på, helt klart. Mm.
på YouTube og sånt, så er det også collabs som er veien å gå hvis man skal vokse raskt. Mm. Og du har, hvor mange følgere du har på YouTube nå? Jeg har like under 700,000. 700,000 følgere. Mm. Og det er, da er vi langt forbi en terskel hvor du fint kan leve av å være YouTuber igjen. Ja, altså du lever jo ikke av subscribers, du lever av, ikke heller views egentlig, men minute watch time, det er det viktigste. Mm. Så hvor mange minutter folk ser på videoene dine. Okay. Og derfor har man lyst til å lage så lange videoer som mulig, men man har ikke lyst at folk skal klikke seg ut av videoen. Så det handler om å holde på folk så lenge som mulig. Mm. Og så kan man sette inn så mange reklamer man vil i videoen, da. Og det må man jo også gjøre. Man må være litt forsiktig, så man ikke skremmer folk vekk med alt for mye reklame her. Ja, ok, så du setter inn reklamespots der du mener på en måte at det er en gitt sjanse for at man har lyst til å se videre? Så lenge videoen er 10 minutter eller lengre, så kan man gjøre det. Hvis ikke, så får man kun ha pre-roll, som er før videoen. Ok. Mm. Og hva var det sånn, merket du når de her, skal vi si, bare med YouTube-pengene begynte å komme inn, og bare sånn, dette her kan jeg jo gønne på med å gjøre liksom leve med eller mindre, eller få en... Ja, det er liksom sånn her, veldig sånn gradvis overgang da. I begynnelsen sant, så fikk jeg, altså jeg startet jo med 1000 subs, og de første månedene så var det sånn type 30 kroner etter hver måned. Og så tenkte jeg liksom sånn at ja, dette kommer aldri til å funke. Og så begynte det å gå litt nedover igjen, og så tenkte jeg i hvert fall at dette kommer aldri til å funke. Og jeg liksom tenkte mange ganger at dette her, altså, det er bortkastet tid, jeg bruker all tiden min på dette her, det er ingen penger, det er ingenting. Men så bare plutselig, så, ja, jeg gjorde noen collabs i USA og sånt, så bare tok det plutselig helt av. Og det var sånn, det var for en uke til en annen, liksom, at det bare hele omvending, og plutselig så tjente jeg penger på det. Yes, altså rett og slett nøkkelvideoer med... Ja, videoer hvor du, altså jeg var, egentlig så lagde jeg ikke videoer selv, men jeg var med i videoen til en annen YouTuber, og han linket til meg i description. Og da ble plutselig alle de videoene jeg hadde på kanalen min verdifulle, som bare har lagt der som sånn her, som fyll, ikke, som fyll, som ikke tjener noe penger på, plutselig så fikk de masse views for at folk går og sjekker min kanal. Så det er kanskje det lureste jeg har gjort. Hmm. Men så snakket vi om før vi gikk på her også, at du begynte jo med mye sånn klatreinnhold, trening, og så skjønte du at du må liksom utvide litt, fordi det er jo ganske nisjete det med å, og hvor mye gøy kan man ha rundt liksom klatrekonsepter og ja, altså, kanalen min er på engelsk, da. Og det var jo altså, helt klart fra begynnelsen, så visste jeg at det var eneste veien å gå for meg. Så, men i tillegg da, så etter hvert som begynte å vokse, så skjønte jeg at klatring er heller ikke stort nok, så jeg må lage videoer som også andre folk har lyst til å se på. Men det blir litt sånn hårfin balanse da, fordi at for klatremiljøet så blir det sett på som litt sånn sell-out. Så når man begynner å gjøre det, så får man mye kritikk også. Og det er en sånn hårfin balanse da, på å lage sånne her tøysevideoer, altså type de der tøysevideoene er de som får mest views da. Altså sånn type, du må spise chili hvis du taper, eller hvis du faller, eller hvis du, altså bare gjør sånn dumme challenges og sånt da. Så, men det er liksom, ja, du, på YouTube så må du liksom, du må følge litt trender, samtidig som det handler veldig mye om å gjøre noe originalt. For folk har ikke lyst til å se på noe de kan se på et annet sted. Og det ser du veldig mye på, altså folk som mislykkes på YouTube, det er fordi at de prøver å kopiere andre. Ikke sant? De ser på en YouTuber og tenker, ja, men det kan jeg også gjøre. Og så gjør de det like bra, eller litt dårligere enn den personen. Og det er ingen som vil se på det, for det er allerede markedet tatt. Så hvis du har lyst til å komme deg inn på YouTube, så må du gjøre noe nytt, noe som ikke noen andre gjør, eller så må du gjøre noe noen andre gjør, men bare veldig mye bedre. Og så med det der med personlighet og sånn autentisitet, at litt sånn der, ta alle kopier av en podcast, for eksempel av Joe Rogan, da. Sånn som denne her, for eksempel. Sånn der, det er jo ingen som vil på en måte greie å utkonkurrere en viss personlighet, sånn som type han da. Selv på en måte om de kopierer alt, på en måte alle gjestene hans, alt mulig, men det er sånn autentisitet ligger i han da. Så det er umulig på en måte liksom å, når du da liksom begynner å følge en viss person, og liksom som jeg sikkert antar er litt av suksessoppskriften din også, at liksom det er deg da. Og selv om noen andre på en måte hadde gjort liksom de tingene du gjør, så ville du liksom, om jeg hadde gjort akkurat de samme videoene som deg da, og trent meg opp og prøvde liksom bare å være, kopiere deg, så på en måte ville det ikke fungert, både med tanke liksom personligheten din, historien din, og karismaen, og så alle de her punktene her som gjør på en måte at det er helt sånn kopisikkert på et sett og vis da. Ja, ja det er jo på mange måter det. Ja. Og, sånn som vi også snakket om før podcasten, så jeg er veldig glad for at jeg eier alt selv også, at jeg har lagt ut på en plattform hvor jeg styrer absolutt alt selv. Det er veldig mye jobb, men samtidig så når det går bra da, så føler jeg at ja, det er meg det står på da. Så,
Det gir liksom ekstra motivasjon inn i arbeidet også, sånn der, kan du liksom relatere det til det der med liksom å trene for å kunne prestere, trene med kroppen sin på en måte, at det er, liksom, det er ditt prosjekt det også, at det liksom er en forlengelse av det, at du må eie det? Absolutt, altså jeg startet jo med en sport som, der hvor det ikke var særlig trener og sånt, og da var jo, ja, jeg var min egen trener i 20 år nesten. Jeg har selvfølgelig fått litt hjelp her og der, men gjorde mesteparten selv. Fra hvilken alder da? Fra allerede da jeg var 12 år. Jeg var jo på landslag i klatring sammenhengende fra jeg var 12 til jeg la opp i 2017. Mm. Og ja, det var landslagstrenere som hjalp meg innimellom, men jeg sto for mesteparten selv. Jeg reiste selv til Østerrike og trente med de beste, for da var det jeg innså at okay, det er det man gjør for å bli best. Da. Så jeg har alltid hatt en sånn egen drive. Men du måtte kjempe deg litt inn i klatremiljøet, måtte du det? Både så fysisk inn i klatrehallen da du var ung, for det var liksom ikke noe ja. Arena du kan spasere inn i. Og... Nei, det er vanskelig. Altså, klatring er ikke det, det var ikke det samme da som det er nå. Nå er det tilgjengelig for absolutt alle, men da var det en sånn underground-sport som ja, klatrehallen i Bergen var liksom, det var ingen ungdomsgruppe eller sånt, så jeg måtte leie en sivilarbeider, og han var kun tilgjengelig en gang i uken. Så i begynnelsen så var det liksom den ene gangen i uken jeg gikk og så frem til. Og så når jeg etter hvert begynte mer aktivt, så holdt jeg på stort sett selv. Og nivået i Norge var jo veldig, veldig lavt på den tiden. Og det, selv om jeg bare var 12-13, så innså jeg liksom, jeg vant junior-NM etter bare ett år med trening. Ja. Og selv om det var altså tilfredsstillende å vinne junior-NM, så hadde jeg et veldig sånn bevisst forhold til at nivået, altså grunnen til at jeg vant var fordi nivået var så lavt som det var. Mm. Og jeg ville sikte høyere. Mm. Sa du det høyt? På en måte var det noe du kunne liksom på en måte, hei, jeg tror jeg skal satse litt, det var litt lavt nivå her. Ja. Nei, jeg sa ikke det høyt. Det var liksom ikke sånn tradisjon for å si sånne ting høyt den gang. Ja. Da ville det omtrent bli banket opp. Men nå i det siste så hører du alle snakke veldig høyt om målene sine, og det har blitt en trend. Jeg tror det er sånn, type Nordtug og sånt har startet den trenden, at du må si målene høyt for å tro på deg selv, og bare for å, altså da forplikter du deg til de målene i høyere grad. Men jeg har liksom, jeg føler nesten at en del av de som sier målene høyt, de tror ikke på deg selv engang. Så jeg absolutt, jeg tenker det å si mål høyt har en verdi hvis du, men du må faktisk tro på de målene. Det er det viktigste. Mm. For å sette seg mål som idrettsutøver, det er jo veldig logisk og på en måte også sånn, kanskje essensielt viktig for å komme noen sted og komme dit du vil, men altså, kan du, på en måte bygger du det videre på liksom en sånn andre ting du gjør i livet, sånn som ikke podcasting, men YouTubing, sånn, setter du veldig klare mål der, eller tenker du at det er liksom mer sånn seiliv og langt prosjekt som bare må bli større? Ja, nei, jeg har liksom aldri hatt nok driv til å bare, altså når det gjaldt klatring så var det alltid å bli bedre. Ja. Og så var det det at jeg likte å få den lille motstanden av det at det var, sant, så da jeg begynte å klatre så ble jeg fortalt at det var aldri noen nordmann som kom til å bli god internasjonalt. Hvem var det som sa det? Nei, masse folk i alle. Det er derfor jeg ikke turte å si målene mine høyt. Det var ingen som hadde vært god før meg, og ja, jeg tenkte jo, altså jeg tenkte at det kunne være de hadde rett, men jeg skulle i hvert fall prøve å motbevise det. Det var derfor også jeg skjønte at okay, Norge er ikke stedet å være heller, for hvis jeg har lyst til å bli bedre, så må jeg trene med det beste. Mm. Og derfor så dro jeg til sånn som Østerrike på den tiden, var liksom den sterkeste nasjonen. Og hvor gammel var du da igjen? Da var jeg 16 år, cirka. Ja, og da var du fullt, og kanskje på nivå over alle de norske utøverne som... Ja, da var jeg allerede, og altså, ja, jeg fikk ikke lov å delta i senior-NM før jeg var 16. Men jeg tror jeg egentlig hadde vunnet det før da. Men hvorfor var det bare sånn en gammel regel, så bare sånn er det bare, eller? Ja, de mente bare at det var ikke bra for, altså jeg vet ikke, jeg ser ingen logisk grunn til at en som er god nok ikke skal få delta, men... Er det sånn klassisk sånn bli holdt nede når du er ung, ikke tror at du er noe litt klassisk jante? Ja, det er nok noe med det, kanskje. Men skjønte du vel tidlig at det er sånn der, at, eller hadde du merket at du hadde et slags talent for det? Både at altså, du merker selvfølgelig at du har glede av det og så videre, men skjønte du, dette er jeg faktisk ganske god på. Ja, helt i begynnelsen så var jeg ikke så veldig god egentlig. Men jeg bare likte det utrolig godt. Det var, sånn, det, var det eneste jeg lyste å gjøre. Ja. Fra første gang jeg prøvde det, så var det det eneste jeg lå og tenkte på, og liksom, gledet meg til neste gang jeg skulle få lov å klatre.
Og så tok det kanskje et halvt år, og så var det sånn, litt sånn vendepunkt da, hvor jeg liksom bare plutselig ble veldig mye bedre da. Og ble god nok da, til å vinne junior-NM bare et år senere. Hva husker du hva du ble sånn plutselig mye bedre på? Nei, jeg tror det var litt det at jeg var litt sånn skeptisk og litt redd kanskje i begynnelsen. Og så fort jeg gikk, altså frykten for å falle og sånt gikk over. Så, for jeg tror alltid den fysikken var ganske bra, men hadde ikke helt hodet og teknikk og liksom, ja, det var mye med det da som ikke var på plass. Men så fort det falt litt mer på plass, så ble jeg veldig fort bedre. Ja. Var det jeg plukket opp i den der klatrepodden du var med i nå i mai, for øvrig en veldig bra episode der, verdt å sjekke ut. Da var det så, fikk du ikke liksom motstand på det der, som at du klatret på en litt sånn spesiell måte som kanskje ikke de andre gjorde, og så ble du liksom sånn satt på plass, liksom sånn teknisk? Jo, altså sånn har det jo hele tiden, altså når jeg begynte å klatre, så var det også det at du skulle ikke klatre inne hvis det var fint vær, spesielt i Bergen, hvor det nesten bare regner, så må du liksom komme deg ut da, når det er fint vær. Men uteklatring og inneklatring er ganske forskjellig, og inneklatring, altså konkurranser foregår på inneklatring, inndørs. Og jeg var fullt klar at, altså, jeg hadde, mitt hovedmål var å bare bli så god fysisk som overhovedet mulig, og gjøre det bra i konkurranser. Så jeg var også inne, selv når det var fint vær. Jeg sa det ikke høyt til noen, men det var jeg. Og i tillegg så hadde jeg en veldig spesiell måte å klatre på. Jeg klatret mye på fysikk, brukte ikke føttene så mye. Ja. På den tiden så var det vanlig å, du skulle plassere føttene veldig nøye, du skulle bruke god tid opp veggen, mens jeg klatret kjapt og effektivt, brukte litt mer krefter, men sparte tid. Og det var det også veldig mange som kritiserte. Men den motstanden på en måte, både mot det å klatre inne når det var fint vær, og også det å klatre på den spesielle tekniske måten, det føler jeg at kanskje har vært min største motivasjon da. De folkene på en måte kunne motbevise de. Jeg klatret aldri så fort og med så lite bein som når de sto og så på, eller når de var i klatrehallen samtidig. Bare for å vise de på en måte at okay, jeg skal klatre den ruten du ikke klarer, men med min teknikk på en måte. Så tabu å trene inne, altså, selv. Ja. Men hva er liksom de store forskjellene? Men ikke bare trene inne, men å trene i seg selv også. Du skulle aldri si at du trente. Nei, det husker jeg du også sa i den klatrepodden, det må du gå litt inn på. Ja, nei, altså, du skulle bare være god. Du skulle ikke trene for å være god. Da var du try hard. Så folk trente i smug, da. Men jeg følte at... Det er en barnslig greie det, sånn en eksamensgreie, sånn jeg har ikke lest noe på eksamen, får bare gå som det går der. Ja, altså, jeg tror folk oppfattet det litt sånn arrogant når du sa at du trente, men det er jo egentlig stikk motsatt. Det er jo arrogant å påstå at du er veldig god uten å trene, når du egentlig trener. Det er jo det. Ja. Men ja, uansett, så jeg følte liksom at jeg nesten hadde mer motgang enn medgang den tiden fra andre og liksom rundt meg, men jeg hadde... Jeg hadde jo samtidig veldig mange gode venner i Bergen som jeg stolte på og som var flinke. Og jeg tror jeg også ble helt sikkert veldig arrogant og sikkert oppfattet som det av de i klassen min. For jeg meldte meg helt ut av skole og sånne type ting. Jeg fikk min egen sånn sosiale gjeng i klatremiljøet. Og det var folk som var eldre enn meg og som jeg så opp til, og jeg syntes de var kule. De hadde bil, de kunne kjøre ut hvis vi skulle ut og klatre. Så jeg stengt, altså, ja. Fra jeg var kanskje 14 år, så levde jeg ingenting sånn her normalt ungdomsliv. Jeg var jo aldri på fester, klasseturer, var nesten ikke på skolen, reiste bare rundt til type sånn østeuropeiske land og konkurrerte i European Youth Cup og forskjellige klatrekonkurranser. Så, ja. Og, altså, folk, et av de mest vanlige spørsmålene jeg får er om jeg føler at jeg har offret mye. Men jeg føler jo absolutt ikke at jeg har offret en ting. Og sånn må det føles. Jeg tror hvis man er, altså, så jeg har hørt på noen av de podcastene du har med for eksempel MMA ute og sånt, og det virker også som de tenker på det på samme, altså, man er så oppslukt i det man driver med, at man føler heller man offrer ting når man må dra på den klassefesten, eller dra på kino, eller dra et bryllup, eller sånne type ting som tar tid vekk fra treningen, da, eller det du... Det er det du tenker på dag og natt. Og, ja. Jeg kjenner meg ekstremt igjen i det selv, jeg er på sånn ikke-profesjonelt nivå. Bare sånn der, jeg har jo to barn, to døtre, og jeg har det prosjektet her, jeg har litt musikk, jeg har en jobb, og det er sånn, alt det sånn, de passion-tingene jeg har i livet, som jeg bryr meg aller mest om, det er sånn jeg merker at det blir litt sånn der, åh, faen, jeg liksom... Vi har dratt litt bort fra det, jeg irriterer meg litt, for liksom, det kommer litt når du er i den gode rytmen, da, som gjerne på en måte er kanskje sånn på sommeren, føler jeg på en måte nå, liksom, når ting er litt nede, sånn,
det ikke så mye sosialt, det ikke så mye liksom, jobb, det liksom litt sånn at man kan forme liksom, sine drømmedager og drømmeuker nå. Og da blir man, med en gang det kommer en avbrytelse innmellom det, så er det sånn at, ah faen, liksom, må du liksom hente deg inn igjen. Liksom, og, og det deilig å være i den der, spesielt forfattere snakker om det der, å være i bobla liksom, på en lengre periode, og bare, liksom, bare dyrke det de holder på med, liksom, ustoppelig da. Og det er en fantastisk følelse. Ja, absolutt. Jeg føler på en måte at jeg har vært i to bobler i livet mitt, og det var klatreboblen først. Og så sprakk den litt etter hvert. De siste årene jeg konkurrerte, så var jeg egentlig ikke motivert, og jeg skulle lagt opp to år før jeg egentlig gjorde. Det var ingen skade eller noe som førte til det. Det var bare jeg mistet sulten, og det, man merket egentlig ikke at man mistet den. Den forsvant bare gradvis. Trente mindre og mindre, hadde alltid unnskyldninger for å gjøre andre ting, og ble dårligere og dårligere. Du la opp i 2017, og da merket du sånn, husker du var det sånn definitivt punktet, bare sånn der, nå merker jeg at dette her er jeg ikke interessert til noe med, faktisk legge opp? Ja, det var, altså i 2017 så flyttet jeg utenfor byen for å pusse opp et hus, jeg begynte med YouTube, startet Oslo Klatresenter, var med og startet Oslo Klatresenter, og skulle bestemt meg for å satse til OL. OL skulle jo vært en gren nå i 2020 i Tokyo. Nå blir det jo utsatt til neste år. Så jeg bestemte meg for å gjøre alle de tingene på en gang. Og det ble det som bare, det ble for mye. Og så var jeg i Italia og klatret, lagde YouTube-videoer, og innså egentlig bare at ok, nå må jeg velge bort et eller annet. Hva er det jeg har minst lyst til å gjøre? Og da valgte jeg bort konkurranseklatringen, ringte til landslagstreneren og sa at jeg har mistet motivasjonen, og han sa egentlig at han hadde sett det og skjønt det egentlig. Så det var, for mange så er det trist å legge opp, men jeg følte egentlig bare sånn at det var en sånn her tung sekk jeg hadde hatt på ryggen som jeg bare kunne slippe på en måte, og nå kunne jeg fokusere 100% på det jeg drev med, eller det som jeg hadde lyst til å drive med. Selv om det var jo, når jeg ser tilbake på nå, så tenker jeg at det var et ganske sånn risky move, liksom. For det var på den tiden hvor jeg tjente absolutt ingenting på YouTube. Konkurranseklatre-greiene tjente jeg nesten aldri noe på. Det var bare nok til å reise og sånne type ting. Men jeg klarte å spare opp litt penger opp gjennom tiden, og alt det satset jeg på Oslo Klatresenter. Så jeg gikk inn som aksjonær der. Så jeg hadde liksom ingen trygge bein å stå på. Jeg har absolutt ingen utdannelse. Så jeg visste liksom at okay, konsekvensen av at dette feiler er at jeg må dra og få jobb på Kiwi. Som jeg egentlig aldri har vært veldig redd for. Jeg har alltid tenkt at okay, du må bare gjøre det beste ut av det nå, og så løser det seg senere. Og det å ikke ha en backup-plan som er helt stritt imot det Olympiatoppen for eksempel oppfordrer til, de mener at du presterer bedre hvis du har en backup-plan, for da kan du slappe litt mer av. Men jeg tror folk er veldig forskjellige. Min personlighet så passer ikke det i det hele tatt. Jeg kan ikke ha noe backup-plan, for da slapper jeg av, og det er ikke bra for meg. Superinteressant, altså det der man faktisk ikke, det der kan jeg kjenne meg litt igjen i selv også, det der med, og jeg kan se for meg for din del, bare sånn, vi kan jo gå litt inn i økonomien til en profesjonell, skal vi si, klatremiljø da, for en profesjonell i klatremiljø. Og det der med at du ikke, det er også sånn, sikkert sånn idrettsutøvere spesielt, altså fotballspillere, alle liksom, som er talenter i tenårene, og så hører de, du må ta utdannelse, liksom, bare ha den backup, og det er jo egentlig generelt sett, sånn, helt generelt, så er det jo et godt råd, og så folk vil jo bare på en måte, liksom, at hvis det her feiler, noe du sannsynligvis gjør, fordi du, det er liksom, noen få fotballspillere som får det til, da, så har du i hvert fall den muligheten her, da. Men samtidig også, så er det jo spennende på at når du da gjør det til klatrelivet ditt, så vet du hele tiden sånn, her må jeg levere 100%, og den dagen er over, så må jeg finne noe annet å leve 100% av, da. Så det er på en måte trøkk der hele tiden, da. Ja, det er det. Altså, når jeg startet å klatre, så var det jo ingen profesjonelle klatrer i Norge. Så jeg visste jo ikke engang at det var mulig å leve av det. Jeg tenkte egentlig bare at jeg skulle bli så god som jeg kunne bli, og så fikk jeg tjene litt penger på siden. Altså, du har jo forskjellige jobber du kan gjøre i forbindelse med klatring. Altså, du kan være trener, du kan være ruteskruer, sånne type ting, instruktør. Holde foredrag, jeg tenkte at det løser seg, jeg fikk liksom Olympiatoppstipend, utviklingsstipend for de, og så fikk jeg stipend for Norges Klatreforbund, det utgjorde vel kanskje 80 000 i året,
Och som alltså 14, 15, 16 åringen och jag fick lite små pengar sponsor och så sånt typ 10 000 från forskjellige. Men jag følte mig rik på den tiden. Restaurant och då hade jag råd till flybiljetter, hotell och ja, kunde köpa mig mat och det var liksom ja. Jag var förnöjd med det liksom. Men hvordan ser økonomien ut som professionelle klatrere? For eksempel når du ble selv, skal vi si, 19-20-21 da, og litt sånn begynnelsen av 20-årene, hvordan er økonomien til professionelle? Nei, altså du skal liksom være blant de aller, aller beste da, for å i det hele tatt få noe som helst av sponsorer. Og da jeg begynte med det, altså sånn, når jeg virkelig begynte å forhandle med sponsorer, sånt, da var jeg kanskje 16-17. Og på den tiden så handlet alt om CV-en din. Sant? Hva hadde du gjort i konkurranser? Hvor bra hadde du klart at du ute? Hva den hardeste ruten du har gått? Men så forandret alt seg med sosiale medier. Og plutselig så spurte sponsorene om likes og views og sånne ting. Shit. Og så var det noen utøver som følte på en måte den trenden og begynte å altså, motvillig da, opprettet Instagram og Facebook og sånne type ting. Og så var det noen som nektet og bare fortsatte og tenkte at okay, jeg skal bare klatre hardt og sponsorene får, det får heller være. Som er veldig, altså jeg tenker at det er jo en veldig sånn ærlig ting å gjøre og ja, jeg gjorde ikke det. Jeg tenkte at jeg var avhengig av sponsorene, så jeg må ja, gjøre det som pleaser de på en måte. Så jeg opprettet Instagram litt sånn mot vilje også helt i begynnelsen. Og så ja, begynte jeg bare å laste opp. Først så var det jo bare sånn type klatrebilder, og sånt, helt vanlige klatrebilder. Men det var først når jeg lastet opp treningsvideoer, da det virkelig tok av. Og det igjen, det er liksom at klatremiljøet, altså det er bare så stort. Men når du laster opp en sånn video at du gjør en finger pull-ups og sånne ting, så går det viralt også ut til folk som ikke klatrer, men som er interessert i trening. Ja. Og tenke hverandre og fullt. Ja, det er for en deling, masse delinger. Ja, det er jo litt kul. Du er født i 1989. 88. Og jeg er 82-modell. Og det er sånn der, det er godt å høre at selv folk som er yngre med meg, så synes det var litt sånn, jeg synes også det var ganske sånn tungt å begynne å opprette sånne der sosiale medier og konto. Liksom. Det sånn, kryper litt til kors og bare, jeg får bli med på det her, da, legge ut litt bilder og siden alle andre gjør det, så bare være med litt i økonomien. Og, det er sånn, det er liksom, jeg tror den generasjonen vår, liksom, kanskje hele 80-tallet, er det sånn der, det gjør liksom bare sånn, det er litt sånn, ja, det er kanskje tilbake til det sell-out-tingen da. Man føler på en måte at man blir med på et spill her som man ikke helt har lyst til å bli med på, som føles litt unaturlig, for vi har ikke vokst opp med det der, men liksom, vi har kjørt kamera den veien, tatt bilder av ting, mens liksom nå har kameraet vendt motsatt vei, at du tar bilder av deg selv med noen bakgrunn. Altså, det er liksom den store forskjellen, tenker jeg. Ja, det var en generasjon, og så nå kommer TikTok-generasjonen da, som er helt der, som liksom, Instagram-generasjonen ser jo på TikTok-generasjonen og tenker at oi, dette her er cringe, liksom. så det er jo, ja, bare blir neste, liksom. Hva tenker du om det, ja? TikTok-grene? Nei, jeg opprettet faktisk en TikTok-konto selv. Jeg skulle sikre meg magen mitt navnet. Jeg liker layouten på TikTok, men jeg er ikke så fan av alle som er der. Nei, nei men altså, det er jo liksom det kreativitet og sånt, tenker jeg, er viktig. Sant? Sånn som du snakket om, når du starter en ny, altså starter en YouTube-kanal eller hva som helst, så må du være kreativ og prøve å gjøre noe som ikke andre har gjort. Da. Men jeg føler at TikTok er på en måte motsatt av det. Der skal du faktisk gjøre akkurat som alle andre gjør. Det er samme sangen og samme trendene, og så bare kopierer man det da. Ja. Men så jeg synes liksom ikke det er så veldig kreativt, men jeg liker plattformen, altså bare hvis man, altså layouten på appen, jeg synes det er veldig bra. Det at når du scroller, så dekker videoen hele skjermen, for eksempel. På Instagram er det blir så liten video, for eksempel. Så, det liker jeg, men selve, ja, nei, det er vel heller bare hvordan folk bruker appen, er ikke så for noe. Det er jo liksom interessant, liksom, når det blir så populært så fort, så tenker jeg sånn, det kommer litt til å bli liksom like lite populært, like fort på en måte, er den kurven ned igjen like bratt. Tenker jeg sånn der, hvis folk plutselig går lei, eller at det, jeg vet ikke om du husker det, men var det bare musikk og dansing, og altså miming i starten, og så tillåt de andre videre etterpå? Ja, nå, jeg husker faktisk ikke, jeg tror det var to app, som merget, det var sånn Musical.ly eller noe sånt, et eller annet sånt, og en annen app som slo seg sammen og ble ett. Og så er det jo eid av Kina, nå er det vel snakk om at USA skal banne TikTok. Ja.
Og i så fall så er det jo kanskje døden da, for appen. Men, kan være, ja. Og India, som vi virkelig vet hva de driver med på IT-fronten, der er det jo en skokk med smartinger, og de har jo skjønt at det er et eller annet som det TikTok-greiene driver med som ikke er bra. Ja, ja. Så en kompis av meg som snakket om senest i går, vi var ute og spiste, og han sa bare sånn, du kan jo begynne å laste en sånn beta-versjon av iOS, altså den 14 iOS til Apple eller et eller annet sånt da. Og der kan utviklerne se, får de melding om hva appene henter ut av informasjon fortløpende, fordi alle appene ligger jo der og plukker i de tingene som du har godtatt i den der lange avtalen som ingen leser igjen. Og da var det noen som hadde reagert på sånn, hvorfor driver TikTok og henter masse informasjon fra den utklippstavla? Ja. Når du klipper ut tekst, igjen, ja, sånn, ja. Så havner det på en utklippstavle. Da. Og den ligger TikTok og bare sniffer på, bare, takk skal du ha, vi bare sjekker hva du... Så TikTok er liksom, og det kan jo kanskje være nettopp noe sånt da, at de driver hele tiden og bare lukter på alt mulig annet du driver med på telefonen din som den appen der fanger opp. Det er ingen som helt vet 100% sikkert hva som foregår da. Men det virker som, ja, for det er som sagt, så opprettet jeg en konto, og jeg bestemte meg bare for å legge ut akkurat de samme videoene som jeg la ut på Instagram, bare prøve det der liksom. Og man ser liksom at det virker som algoritmen er veldig forskjellig på TikTok, for de gir deg en sånn viral hit da. Uansett egentlig hvor dårlig videoen er, så får du en sånn her, et lite sånn her stikk da på, oh shit, det her kan jeg faktisk klare. Ja, ja. Så ja, en av mine videoer som bare er en dårlig video som jeg lastet opp igjen, liksom, fikk veldig mye views. Og det tror jeg, det er litt det som fenger med den appen da, at hvem som helst kan faktisk gjøre det, bli populær på TikTok da. Så ja, det er jo... Ja, akkurat samme opplevelsen her. For jeg bare så gjorde akkurat samme som deg. Hadde masse Instagram-videoer som bare sånn, ja, faen, en harddisk full av sånne klipp igjen. Så jeg bare sånn, ja, men jeg hiver det ut på TikTok da. Og det er akkurat som du sier nå da. Det er sånn en par liksom... Det slo meg på at volymet var veldig høyt, og så var det noen som bare gikk opp, rett opp i 100-200 000 views. Ja. Jeg bare sånn, altså, hva faen, jeg skal lese det da? Jeg sitter og snakker om biff, liksom. Og det er det 150 000 som har sett det. Ja. Men jeg vet ikke, jeg tror, men det er jo det der konsum og volym inn i TikTok der, er liksom helt sinnssykt da. Det er så mye, det er så mange videoer på en gang, og virker som liksom, ikke tenåringer, men de under der en sitter også på scroller som gærninger da, gjennom det greiene her. Ja, ja. Så jeg og så er det mye mer på, det virker som at jeg, i hvert fall sånn som jeg har brukt appen da, så er det utforskdelene større på TikTok. På Instagram i hvert fall, så jeg går nesten ikke inn på utforsk. Jeg går gjennom de jeg følger liksom, og ser hva de legger ut. Mens på TikTok så er det kun utforsk, liksom, du ser på folk som du ikke vet hvem er, og gjør ting. På Instagram får jeg bare kjendiser og rumpere. Ja, det gjør det, ja. Hva skjer det greia med det? Bare hver eneste dag, altså. Det er noe rart med Instagram. Jeg. Men tilbake til det der med sånn sell-out-biten, det er liksom interessant, det er sånn der, allerede det der med at du føler det der med at noe av det klatrevideoen du la ut før du liksom gjorde andre ting enn klatrevideoer også, at det at du følte liksom det var litt i miljøet sell-out, akkurat som på en måte at det var et standpunkt at vi dokumenterer ikke det vi driver med her. Liksom. Det er liksom så rigid. Liksom. Er det altså, da jeg først begynte, så husker jeg at jeg sa nei til, jeg ble spurt om å være med, altså på den tiden så var det jo liksom, norsk klatring var det største du kunne, ja, av klatreblad, magasiner i Norge, så var det det største bladet. Og de spurte om jeg hadde lyst til å ha et sånt portrettintervju da, når jeg var 13. Og det husker jeg sa nei til, bare på grunn av presset fra de rundt meg. Det, var, altså, det skulle du ikke stille opp på. For det var, der var du selvrett da. Så det var liksom der det begynte da. Og i begynnelsen så var jeg liksom der, tenkte at ja, men da gjør jeg ikke det. Men hva var greia med det da? Ja, det var bare det at du skulle på en måte, ja, du skulle ikke ha noe sånn eksponeringsbehov da. Skulle være ekte liksom. Skulle være ekte, du skulle klatre for deg selv og ikke for å bli kjent eller vise deg frem, eller skulle klatre for din egen glede. Ja, jeg kjøper jo den litt også da, jeg liker jo det, jeg tror alle liker liksom. Ja, alle liker det, også, og de som faktisk er sånn, det tenker jeg at altså, alle er det til de. Det er skikkelig kult, liksom. Men de som ikke er sånn, skal ikke prøve å late som de er det. Nei. Ja, det er jo litt økonomisk aspekt, ja. De som har råd til å ikke eksponere seg. Altså, på den tiden så var det ikke noen penger uansett. Så det hadde ikke noe å si om du... Eneste, altså, norsk klatring var kult å være på cover, bare fordi at venner og familie og sånt så det. Minus de klatrevennene som hatet det. Men så det var liksom sånn det begynte da, altså nå er jeg jo på en måte en hore på internett, så det er sånn... føler du det selv, at det er det? Nei, jeg føler ikke det. Ja,
som sagt, kanskje en liten periode hvor jeg la ut de mest kleine sånn Instagram-videoene, så følte jeg litt sånn. Mm. Men ikke nå lenger. Altså, jeg lager YouTube-videoer som ja, handler mest om klatring, men som ikke bare handler om klatring. Mm. Og hvis folk misliker det, så er det helt... Altså, det er bra at du kom på sånn nivå at nå begynner du å gi faen i ting. Altså, du greier å ignorere... Det er jo mye sånn, vil du si, andel av sånn... Får du mye drit? Nei, jeg får veldig lite drit, egentlig. Gjør du det? Mm. Deilig, jeg får lite hat, men ja, det kommer vel før eller siden, ja. Det er bare når du inneklatrer, liksom, eller uteklatrer, eller det er strid? Ja, nei, altså, på YouTube så er det... De som følger meg der vet jo på en måte allerede hva jeg driver med. Sånn at jeg tipper at de... aller beste klatrerne har kanskje sluttet å følge kanalen min for lenge siden. Mm. Så for jeg prøver jo å nå bredere. Mm. Så jeg tror ikke, ja, jeg får ikke så mye dritt. Det er mest når man gjør sånne teite ting, eller hvis man clickbaiter litt for mye og sånt. Mm. Hvis du jobber skikkelig hardt med en video, så har du lyst til å sørge for at folk faktisk ser den videoen. Mm. Og da er titelen og thumbnailen, det er 50% av mange som ser videoen. Ja, ikke sant? Så hvis du er virkelig fornøyd med video, så ja, det er liksom, det er en hårfin linje det der med å liksom å clickbaite for mye og ikke, altså det skal jo, man skal jo ha lyst til å trykke på den videoen, sant? Mm. Hvor mye tid bruker du liksom på redigering kontra innspilling og sånt da? Nei, altså jeg lager jo lange videoer da. Det er jo også sånn du får betalt, som jeg sa, på per minutt. Ikke nødvendigvis per minutt, men på en lang video så kan du legge inn flere reklamer da. Mm. Så vi ligger på mellom 20 og 30 minutter som regel i en video, og den tar kanskje 4-5 timer å spille inn, men så tar det kanskje 40 timer å redigere. Mm. Så tar det 3-4 timer med thumbnail og titel, og så skal du lage videoer der, du skal bestille flybilletter, snakke med folk som skal være med i videoen, koordinere sånn at det kommer en ekstra film. Så bare det å legge ut en video i uken for eksempel, det er mer enn en fulltidsjobb for meg å bare, shit, bare drive med det liksom. Og så skal jeg trene i tillegg og være fysisk i form. Mm. Så det var litt sånn jeg følte når jeg begynte med YouTube, at videoene ble kanskje bedre og bedre, men formen min ble dårligere og dårligere, og jeg var jo avhengig av formen min for å lage videoer, for det var det folk så på en måte. Jeg skulle jo være fysisk god form. Men du kan jo, det jo, har du vurdert å starte et prosjekt hvor du legger jævlig mye på deg og ikke trener på en måned, og så du kom tilbake inn i form fortest mulig? Ja, det hadde vært en behagelig video å lage den. Men nei, altså, ja, kanskje jeg skulle gjort det, ja. Ja. Det er jo veldig sånn livsstil med klatring. Mm. Er det sånn, er det først og fremst livsstil og så konkurranse, vil du si? Ja, for de fleste så er det jo ikke, altså, de fleste som klatrer og konkurrerer ikke, har ingen forhold til det i det hele tatt. Så konkurransebiten av klatring er ganske liten i forhold til, så nå er det siste, altså klatring har vært en av de sporter som vokser fortest i Norge over de siste 10-15 årene. Ja. Og det er ikke konkurransebiten av klatring, det er den type inndørs klatresenter-biten som, altså folk drar på et inndørs klatresenter i stedet for å dra på Sats Elixia. Og det, ja, så det ser vi jo, altså jeg er jo på en måte i den businessen selv siden at det er mer å eier et klatresenter, og vi har åpnet et nytt klatresenter nå i Kristiansand, så ser vi at ja, det fremdeles øker veldig. Mm. Og så med treningen nå da, hvor mye skal vi ta, det er jo like gøy å sammenligne da, på en måte, hvor mye timer, og det gjør man bare sånn i tenår, det ser for meg, sånn kjuring, så er man gæren da. Jeg tror det var det du sa på den klatrepodden, at du før junior-VM som du vant i, hvor gammel var du da? 2005, da var jeg 16 år. 2005, og da trente du 3 ganger om dagen? Ja, jeg har ikke lest en eneste bok om trening. Jeg stolte ikke på noen av trenerne hadde rundt meg. Så det var liksom bare, jeg tenkte at ok, skal du vinne dette her, så må du få meg bare gønne på oss. Så jeg trente som en gal mann, liksom. Jeg bare trente meg helt ned i kjelleren. Og det går sikkert mot veldig mange sånne treningsprinsipper det jeg gjorde. Jeg trente 2 klatreøkter, jeg løp, og jeg trente mage, altså sånn et mageprogram da, i løpet av en dag, og gjorde det, jeg tror det var 4 dager på en dag av, liksom. Ok, selv om det var støl og alt mulig, så kjørte du på dagen? Ja, jeg kjørte på. Det er ingen unnskyldninger. Jeg har aldri avsluttet en økt liksom, tidligere, eller på den tiden, så uansett hva som skjedde, så skulle jeg fullføre. Ja, og da hadde du liksom blikket på pokalen, alt det på siden, eller blikket på mesterskapet? Hele tiden i bakhjøet. Ja, og det var på en måte, 2005 for meg var det gjennombrudsåret. Både så vant jeg junior-VM, som var første gang, ja, det var ikke noen annen skandinavier som hadde stått på palen en gang, tror jeg, i et sånt mesterskap.
Og kom til to seniorfinaler i World Cup da. Da var jeg jo bare 16. Eller tror jeg akkurat bikket 17 når jeg var med på de World Cup-ene. Så det var, ja, for meg var det veldig stort. Og det var da jeg skjønte at okay, dette her er faktisk noe jeg kan bli skikkelig god på da. Og vurderte å slutte på videregående og bare flytte til utlandet med en gang. Men ja, men så kom jeg egentlig aldri så langt, så det ble bare til at jeg fullførte videregående, men reiste veldig mye. Var egentlig alltid med noen andre lag, da, østerriske lag eller ja, spanske lag. Jeg trente, det var veldig sånn todelt, så jeg klatret konkurranser fra, jeg begynte å trene til konkurranser i april, og så begynte konkurransene i juli, så var konkurransesesongen fra juli til november, og så november kom, så dro jeg til Spania og klatret ute til april igjen. Så, og sånn levde jeg egentlig i 15 år, bare gjorde det. Ingen sosiale medier, ingenting. Det var sånn, ja, når jeg bodde i Spania, så bodde vi på sånne steder hvor det ikke var internett engang. Ja, ja, så, altså, for det var midten av 2000-tallet, slutten av 2000-tallet. Ja, det var sånn type 2007 til 2015. Savner du det livet litt, eller? Ja, absolutt. Det er veldig sånn lite komplisert. Altså, det er mange som tror liksom at ja, det livet som topper sitt døver er så hardt og sånt. Og det er jo på mange måter det, men det er også veldig avslappende, for du fokuserer kun på én ting. Mens nå føler jeg at det er kaos i hodet mitt, for det er så mange ting, og e-mailer som jeg ikke har svart på, og det er liksom sånn... Voksenlivet kommer. Ja, virkelig. Så på mange måter så savner jeg det livet, ja. Det var liksom et veldig mye enklere liv. Hvordan var, liksom, var de der folka du hang med på den tiden der? For det var vel folk godt opp i 20-årene sikkert, kanskje begynnelsen av 30-årene, rutinerte utøvere. Ja. Hva slags typer liksom, er det som er i det miljøet der? Det er veldig forskjellig. Altså, de jeg konkurrerte med var en type. De var type litt mer sånn straight da. Og så var det de jeg klatret med ute, det var kanskje en annen type, som var litt mer sånn det man altså, kaller klatrebomser da. En utøvende rase. Det finnes ikke så mange av de igjen nå lenger. Men det var sånn type folk som tok opp maksforbrukslån og bare kjøpte en venn og dro til pengene var slutt. Liksom. Fan romantisk. Ja. Så ja, men den typen var liksom de som klatret ute, var litt mer den typen da. Altså, ingen komfort der man bodde, og ja, kjøpe seg et par bukser annet hvert år liksom, som man klatrer til det går hull i. Men var det også på en måte en tid på 2000-tallet at liksom, klatresporten var en romantisk tid i klatresporten? Det er jo kanskje typisk sånn at hvis noe blir for mainstream og for økonomisk eller for mye sponsorer, og, så ødelegger man den liksom, vakre romantiske livsstilsbobla. Var det? Jeg tror det bare var to sånne veldig adskilte ting. Ja, for det, de var liksom, de holdt på med sine ting, mens vi konkurranseklatrere, som de kanskje så litt ned på, holdt på med vår ting. Og så var jeg, ja, en del, ikke bare jeg, men mange konkurranseklatrere drev på med begge deler. Så, ja, jeg vet ikke om du har sett den filmen Valley Uprising på Netflix. Nei, den anbefaler jeg i hvert fall hvis du har lyst til å, altså det er klatremiljøet på type, nå er jeg usikker på om det er 80-tallet eller 90-tallet, eller 70-tallet til meg. Men det er i hvert fall, ja, da får du litt sånn innblikk i hvordan det var i Yosemite Valley da. Hvor liksom klatresporten ble, det er den var født da, i hvert fall i USA. Og det var en gjeng med hippier liksom, som bare spiste sopp og klatret. Så det er liksom, ja, det er de røttene klatresporten har, og så har det blitt veldig mye mer profesjonelt nå med konkurranseklatring og sånt, og så har det liksom vært en litt sånn her, ja, overgangen har kanskje vært litt hard da, for de som har vært med i forbindelsen, og liksom, som anser klatresporten som en sånn her hellig ting som, ja, som de ikke har lyst til å dele, ikke har lyst til å være for mainstream, og til og med, altså, mange klatrer vil jo ikke si at klatring er en sport, det er en livsstil, altså det er liksom den biten der da. Hvor er det prestisjen, vil du si, ligger alle, altså, hva er det størst prestisje i? Er det førsteplasser, eller er det liksom bestige de her ville, umulige fjellene? Ja, nei, det er jo, altså, uten det så har du en graderingsskala, sant, som er universal, så det er den samme uansett hvor du er i verden. Og det å gå harde ruter, altså så hardt graderte ruter som mulig, det har alltid vært mest prestisje i det. Ikke bare, altså når du går en så hard ute, så vet du at den er der for alltid, for den er jo faktisk i stein.
Og i tillegg så er det det som faktisk har gitt mest oppmerksomhet på den tiden det var klatreblader i stedet for, altså det var ikke sosiale medier, så var det det klatrebladene skrev mer om utebestillinger enn det de gjorde om konkurranser og resultater. Så det har alltid vært viktig, og når jeg drev på som profesjonell, så måtte jeg gjøre begge deler. Så det, ja, og når jeg husker tilbake på det nå, så er det jo liksom noen av de hardeste bestillingene utendørs som jeg husker best. Og det, ja, når folk som ikke klatrer, tror jeg tenker på uteklatring som veldig sånn her, du bare klatrer liksom, men det er en konkurranse i det også. Det er om å gå de hardeste gradene på færrest mulig forsøk. Mm. Ja, så men hvem er det som, er det noe folk med og kontrollerer på en måte litt sånn der? Nei, det har alltid vært et sånn her system basert på tillit. Ja. Og så er det folk som har blitt avslørt i å jukse i tillegg. Men det er, ja, det er i så fall det siste du gjør i klatrekarrieren. Hvis du blir tatt for juksing på noe sånt, et system som er basert på tillit, så er det takk og farvel. Men har klatresporten noen egne Lance Armstronger? Ja, det er mange opp gjennom tiden, men man kan liksom ikke bevise at de jukset heller. Da. Nei. Men det blir, altså sånn, når det kommer til klatring med tøy, så må du ha en sikrer. Mm. Og folk som for eksempel ikke kunne, har kunnet navngi sikreren på forskjellige bestigninger, da er det liksom, ja. Men hva er, for det, kan du forklare liksom sånn, folk forbinder med sikkert klatring, med liksom sånn, ja, både at du har en som sikrer deg oppe, noen sånn type at du går, at det ligger plugger i fjellene, også noen som også bare helt, de mest gjerne som bare klatrer uten sikring. Hva er liksom klassifiseringen til de forskjellige? Nei, det er jo veldig mye forskjellig da. Altså for først så har du konkurranseklatring. Der konkurreres det i tre disipliner. Det er bouldering, led, speed. Bouldering, så er det korte vegger, og du faller ned på tjukk, altså. Men enkelt flyttende, altså bevegelsene på veggen, er vanskeligere enn det de er på led, da, som er med tøy. Og på tøy så er det opp til, i konkurranse er det opp til sånn 18 meter på det aller høyeste, og da er det omgjør å komme lengst. Og så har du speed, da er det omgjør å komme først opp veggen. Så det er de tre forskjellige disiplinene i konkurranseklatring. I OL så tok de inn et kombinert format, som vil si at skal du vinne OL, så må du være god i alle disiplinene. Speedklatring har vært den nyeste formen for konkurranseklatring. Den har blitt litt sånn sett ned på, fordi at det er veldig annerledes enn... Altså klatring handler om problemløsning. Du må liksom... Du må løse et problem, du må finne ut hvordan du skal bevege deg opp en vegg. Mm. Men speedklatring, det er litt som å løpe 100 meter, at du bare løper opp veggen. Men nå, etter at klatring ble en del av OL, og speedklatring har liksom, på grunn av at det er så lett å forstå for folk, så måtte de inkludere det for å komme inn i OL. Så nå føler jeg at ja, speedklatring er litt mer sånn renvasket. Og utendørs så har du også bouldering og led, da, som er de to konkurransedisciplinene. Bouldering, så klatrer man opp en stein, altså boulder på engelsk. Og så har du led, hvor du klatrer, enten så har du enkle tøylengder, det kalles ofte sportsklatring. Da klatrer du bare en lengde av tøyet, som er typ opp til 40 meter. Og så har du flertøylengders ruta, da klatrer man i et lag på to, og så klatrer, hvis jeg klatrer først, så kommer andre mann etter, og så klatrer du litt høyere vegger. Og så har du alpinklatring og sånt, hvor du klatrer med isøkser og sånt. Og så i tillegg i uteklatring, så har du to forskjellige, altså du har klatret på bolt, det vil si at bolten er drillet inn med en maskin i veggen, eller så kan du klatre naturlig, som vil si at du legger dine egne sikre, og du tar ut de samme sikringene, så du etterlater deg ingen spor i veggen. Og det er tradisjon for i Norge, fordi at... man har ikke lyst til å sette bolter i veggen, fordi det ser stygt ut, og man mener at vegger, altså, alle vegger skal ikke være tilgjengelige for alle. Og det er samme med, sånn, jeg vet ikke om du vet hva Via Ferrata er, for eksempel. Nei. Nei, det er sånn typ, du har sikkert sett det på type turistreklamer og sånt. Det er når folk har på seg hjelm, på seg en klatresel, og så går de og klipper seg inn på sånn veier. Ja. Det blir også veldig sett ned på et hovedargument for ikke bolte opp ruter. Eller det er ofte det at ja, hvis vi først skal bolte, hvorfor lager vi ikke bare en Via Ferrata og gjør det tilgjengelig for absolutt alle? Ja, så i Norge så finnes det veldig mange vegger som ikke er klatret, fordi at man ikke har lyst til å sette bolter, fordi man har lyst til å bevare veggen. Og mener det at vi lar det heller stå, og så får den fremtidige generasjonen klatre det naturlig hvis de er modige nok. For da er det typ ingen sprekker å legge sikringer i og sånt.
Så de forskjellige tingene der, også er det fri solo da, sånn som for eksempel Alexander driver med, som ja, du har kanskje sett fri solo i filmen. Det er veldig populær, og det, det er jo en helt annen type form for klatring igjen. Da tar du ned nivået veldig, altså du klatrer jo ikke på maksen din, så du tar ofte å gå ned 3-4 hakk, og så må du gjøre det så kontrollert som mulig. Så den ruten han klatret, det er ikke fysisk så veldig vanskelig, men det han gjør er det ingen andre som hadde turt å gjøre, fordi at det er så bare sketchy, og spesielt han, for han er jo, han er ikke blant topp 100 en gang, kanskje ikke topp 1000 en gang, av de beste klatrene i verden. Så det at han gjør det er jo egentlig ekstra modig, bare fordi at en som er fysisk enda bedre har jo enda bedre margin på en sånn ruta. Men han er bare sånt, ja, han blir ekstra rolig da, under sånne stressete situasjoner som er unikt for han. Så han takler det bedre enn andre. Og det er det der med å holde huet kaldt. For du er, når du er konkurranseklatrer, så er du jo ganske sånn kjente environments nesten hele tiden. Så har du gjort noe sånn helt, noe sånn sinnssyke free solo klatringer du, eller? Nei, jeg har prøvd free solo, men det er jo bare veldig lett der ute. Så var jeg faktisk så free soloet med Alexander i Norge. Han var i Norge en tur. Og ja, da frisolet er en rute som var, altså det er jo sånn grenseland, sant? Den ruten var bare 12-13 meter høy, men den var såpass hard at han ikke turte å frisole igjen, for han har liksom ikke det fysiske. Shit, ja, okay. Så det er sånn, ja, det kommer litt an på hvor du setter grensen, og så har du type det man kaller highballs, som er høye bullere, og de kan også være opp mot 10-12-15 meter, og da er det nesten på grensen til frisolo. Og så har du ruter som jeg snakket om, med boltet, ikke boltet ute. Du har noen ruter utendørs som er så dårlig sikret at det er nesten som en frisolo. Så i prinsippet så kan det være like farlig som en frisolo. Så når du ser en som har en tau, så har det tauet egentlig ingen funksjon. Det har kanskje bare en funksjon akkurat der man setter en sikring, og så går han 30 meter før han setter en ny sikring, så det kommer ikke til å holde uansett. Ok, så hva skjer hvis han faller da? Så kommer den? Da faller han 60 meter, og så satser han alt på at en liten kile som står inne i en sprekk tar fallet. Så det er liksom, ja, det er ikke sånn... Det er en skummel falsk sikkerhet da, sånn der fysisk. Ja, du er fullt klar over da, hva du har satt under deg, for eksempel, hvis du klatrer naturlig. Så vet du liksom, ok, når det er 10 meter ned, den gir en 50% sjanse for at holder, men så er det bare 2 meter under der igjen, så vil jeg si at den er 90% at den holder. Ikke sant? Så det blir sånn der, ja. Har det vært noen sånne dødsfall, ulykker med folk du kjenner som Ja, det har det vært. Det dør jo folk men det er jo på type mest naturlig klatring faktisk. Folk dør, og det skjer innimellom, men det, ja, jeg vil tro at det er ikke så mye ulykker som man kanskje skulle tro, da. Og spesielt med sportsklatring, som det jeg drev med, er det veldig lite ulykker. Men det er veldig mange av de venner jeg har som driver med begge deler, driver med veldig mye storvegsklatring, alpinklatring og sånt, som dør i type andre ting, da. Altså fjellskred og snøskred og sånne ting. Er det sånn, nå er du 32? Blir 32, ja. Blir 32, ja. Du har ikke fått noen unger og sånt, Jens? Det er ikke noe familie? Ikke som jeg vet om, nei. Så merker du sånn på en måte den der, når man er i 10-årene da, eller begynnelsen av 20-årene, den der fryktløse personen man er, bare på overfor andre mennesker, for samfunnet, for utfordringer, for skam, og sånne der, sånne ting, når man nærmer seg 30-årene og blir 30, og så nærmer seg 40-årene, sånn, tenker man seg mye mer om, ofte sånn på en måte, hva synes andre om det her? Man begynner å gjøre seg mye sånn unødvendig, at man savner litt den der fryktløsheten fra 10-årene og 20-årene, så på en måte det må jo også være med som klatrer, og når du på en måte kanskje trenger den fryktløsheten og den selvtilliten, så på en måte den gjør deg lite handicap, kanskje når du klatrer når du blir eldre. Ja, det tror jeg også. Egentlig fryktløsheten også i trening over det, det å bare gønne på, liksom ikke være redd for å bli skadet, og liksom ikke tenke så mye på konsekvenser. For det har liksom aldri vært så mye risiko med den type, det ser farlig ut det jeg driver med, men det er ikke spesielt farlig. For jeg klatrer mest på bolter, og konkurransen er liksom på bolt, og ja, det er ikke så mye som kan skje egentlig. Så det er luftig, og man klatrer høyt, og kan være 80 meter av bakken, og få fall på 60 meter og sånt, men
det är liksom ja klatretau är som en gummistrikt då, så länge säkringen håller så är det det ser farligt ut, men det är inte det. Vad är längsta fall du har haft? Jag har haft sån fall upp mot 40-50 meter. Ja. Ja, på du faller, ja. Är det ett långt fall? Sån i Ja, det är ganska långt fall. Sån med tanke på sån där att det föles längre ut än där sån i sekunder. Ja. Ja då, det för men det är sån där när jag faller så långt så är jag så sliten ofta. Ja. Att det är en lättelse och bara musklerna får vila på något sätt. Så du är bara helt som en sån potetsäck i luften och bara nästan sån orgasm i kroppen på något sätt. Ja, ja. Så du får inte Du blir räcker liksom inte att bli så väldigt rädd eller något. Det är bara som befrielse och bara få lite oxygen. Ja, så är det kanske varmt i tillägg så får du lite luft liksom. Så ja. Det ja. Fan, vad ett speciellt liv det. Det måste ju tilltrekka sig några helt speciella folk det grejen. Alltså ja. Där den livsstilen där. Ja. Är det också när är det väldigt mansdominerat eller är det Nej, det är bägge där då väl. Så ja, det alltså något speciellt med den typen inomhus klättring som ja som en sån träningsform så tilltrekker det sig nästan lika många damer som män vill säga. Ja. Men blir det mycket sån där i och med att man många lever sån nomadliv sån reser mycket runt som du gör och sånt är sån finner man ofta liksom kärleken i liksom klättermiljö och sånt där är det väldigt vanligt för det är kanske vanskligt att ha. Det är ganska vanligt. Jag tror det var en sån artikel i jag husker inte vilken avis det var men som de kör ett sån topp kjekkesteder i Oslo, og der kom klatresenteren ganske høyt opp. Oh, ja. For det handler om problemløsning, sant? Spesielt når du driver med buldring, så går man ofte på ett buller sammen og skal løse det sammen. Oh, ja. Så det er en sånn sosial greie til deg. På treningssenteren så løfter du dine egne vekter, liksom, og kanskje er litt sur på naboen som kommer litt for tett på, eller som tar vektene dine, eller som ikke setter på plass sine vekter, mens i klatringen er det nesten motsatt. At du liksom, åja, det var lurt, en hiluk der, eller en tåuk der, og så kan du spotte litt. Og så. Hører du det, folkens? Nei, vi har jo diskutert det her med sjekking på treningsstudio. Fy, funker ikke. Det er helt umulig, vil jo mange si. Så det er altså klatring, ja. Det er der liksom, på en måte, det er, ja, den icebreakeren og den approachen er mye lettere på en måte å gjøre der, da. Og så blir det naturlig, og det blir ikke sånn påtatt, eller at det liksom, det blir ikke sjekking heller. Det er kanskje det beste med det. Ikke helt tatt. Ja. Så det, men for liksom, på at man reiser rundt så mye da, så på at det er nesten umulig å liksom ha noe sånn særlig forhold eller på en måte familieliv for de som er eldre eller langdistanseforhold, så det må jo bare Ja, men for de fleste så er det jo en hobby dette her, og da er det sånn type at man trener og klatrer litt ute og så i ferien, og så drar man til et sted i utlandet. Så det kan jo drives på mange forskjellige nivåer, sant? Med, ja, det er jo de færreste som faktisk prøver å bli så god som mulig og satser hus og bil på det. Er det sånn type, hva driver klatrere med type noen andre idretter som sekundære idretter? Nei, det er sånn type ski, ganske vanlig. Ja. Kanskje litt ekstrem sport, sånn type fallskjerm, ja, det er kort vei liksom. Det er kanskje litt sånn adrenalin junkies som driver med det, i hvert fall før, men som sagt så er det jo 99,999% av de som klatrer i dag, de er sånne inndørs klatrere som bare klatrer på treningssenterene i stedet for å dra på sats eller leksier. Så det er tilgjengelig for absolutt alle. Du kan dra til klatresenter og bare leie et par sko og klatre og føle at du er stiv i musklene dagen etter og føle at du har trent. Liksom. Ja, jeg har jo klatret en gang, tror jeg, to ganger. Det gikk ganske dårlig. Jeg hadde ganske dårlig teknikk, fikk jeg vite. Nå har jeg fått enda dårlig rygg på grunn av fotball, så dette her ser litt mørkt ut, sånn som klatrekarrieremessig. Men jeg synes du virker veldig spennende, da. Ja. Og på en måte som en ekstremt... Det jeg liker med det er jo det naturlige, ergonomiske, skal jeg si, som på en måte at det er... Altså, det er veldig mye naturlige bevegelser, da. Sånn i form av å komme seg opp den veggen. Det er noe veldig sånn primalt naturlig med det, akkurat som å kaste og som... Du snakket om det på den, at på en måte var et eller annet ikke... Du følte når du var ung på en måte, det å klatre var veldig sånn, ikke kald, men på en måte et eller annet sånn der, noe som vekka noe i det, liksom. Ja, det er bare rart, for jeg er liksom absolutt ikke noe overtroisk på noen som helst måte, men det var akkurat som at jeg hadde gjort det før. Altså, når jeg gikk inn i den klatrehallen, så var det et eller annet som bare stemte. Det var akkurat som at jeg visste, og jeg husker til og med det, altså det er en sånn rar hendelse bare i barnehagen, hvor det var, for jeg var liksom kjent som klatremagnus før jeg begynte å klatre, bare for at jeg likte å klatre på alt mulig. Så husker jeg det var en eller annen sånn barnehagelærer som hadde med seg klatresko i barnehagen, og det var liksom 5 år før jeg begynte å klatre. Det var et eller annet spesielt med klatreskoene, som gjør at jeg husker det i dag, og da var jeg type 5 år.
Det var helt merkelig. Jeg vet ikke, jeg skjønner ikke. Men det var samme som jeg gikk inn i den klatrehallen for første gang, så var det også som at det er dette. Det, jeg hadde prøvd masse før, jeg var ikke noe sånn. Altså, mange kids blir jo helt oppslukt av ting når de først finner det. Mm. Mens det var liksom sånn, jeg drev med klatring, nei, drev med fotball, har gjort det litt, karate hadde jeg prøvd, litt tennis, sånne type ting. Det var egentlig ganske, ja, ble liksom aldri giret på noe, men første gang jeg da klatret, så jeg visste at det var det jeg hadde lyst til å drive med. Mm. Du ser det på sånne små barn også, sånn der, helt ned til 4-5 års alder, bare sånn, det er noen bare som har hele sånne fryktløsheten, bare klatrer. Akkurat som det er bare noe som de har gjort liksom i alle tider. Det var en sånn pappa her ute som var sånn, så sa jeg bare sånn, du, skal ikke, er litt høyt til det klatretårnet nå, eller skal du ikke, nei, du vet at barn, de har sånn der, hvis de faller, så bare griper de rundt, det ligger sånn mekanisme i det, så det er ikke noe, jeg stresser ikke med det der helt tatt, nei. Det går helt fint, det er bare sånn, vi har, han var helt trygg på at altså, hvis han faller ned, så holder han seg fast, liksom. Altså. Det var for alle mine var veldig snill på, eller grei på det der, og jeg fikk klatre så høyt jeg ville, og falt liksom aldri ned. De sier det jo et eller annet sånt der veldig primalt med også det der med å kaste. Om det kommer, liksom, det kan jo være liksom en blanding av liksom, på en måte, alt fra liksom, når vi gikk ned fra trærne og ned på bakken og begynte å samarbeide og skal ta liv av dyr, at vi liker veldig godt å kaste ting, og det er jo et eller annet sånt på en måte, det som vi sikkert tok liv av de aller fleste dyrene også i starten, var jo kastestein. Og du ser jo også barn også, hvis du tar med et barn til en strand nå, det første du gjør er å finne noen steiner og så kaster du ut i vannet. Ja. De elsker det liksom, og det er et eller annet med den kastebevegelsen også, det er sånn ekstremt satisfying sånn, i forhold til den klatrebiten også, så jeg tror det er et eller annet sånn der, du utløser noen primaltingende greiene der. Ja, jeg tror det lønner seg å starte tidlig, og hvis man har lyst til å bli god i hvert fall, det er liksom en sport, i hvert fall nå, hvor det nytter ikke å starte når du er 15-16 liksom. Det er for sent. Det er startet ganske sent, og jeg var 10 år når jeg startet. Så det. Hvordan er det nå da? Altså, hvis du merker at barnet ditt, eller du selv som ung, har liksom dette her, kan gå en vei, er det veldig kostbart å satse? Nei, det er det ikke. Også det, tennis klatre, er jo altså, riktig. Ja. Nei, men klatre, sko og kalkpose, det er liksom omtrent det eneste du trenger. Ja. Og så er det så mange klatrehaller overalt nå, at du kan alltid melde barnet inn. Men så fort du begynner å reise og sånt, så er det jo selvfølgelig en utgift. Og ja, ikke sant? Var det jeg egentlig tenkte litt mer på, sånn type, hvis du kommer på et visst nivå, sånn nasjonalt, da, må du liksom da, sånn som i tennis for eksempel, må du da til utlandet for å få fasilitetene og trenerne og så videre? Ja, nei, du kommer langt i Norge, vil jeg si. Nå er klatringen blitt mer utviklet i Norge, og det er gode trenere og sånt her. Så det vil jo, jeg husker ikke akkurat hvordan det er nå, men før var det i hvert fall et rekruttlag først, og så er det landslaget, eller juniorlandslaget, og så er det landslaget. Da. Så du vil liksom, hvis du har talent for det, og blir god, så vil du bli satt inn i et system da, som kan ta deg veldig langt før du eventuelt må begynne å virkelig satse. Så du trener som en gal? Trener som en gal, ja. Jeg tror folk nå kan trene litt smartere enn det jeg gjorde. Ja, den gangen så var det ikke så mye kunnskap og sånt, men nå er det mye bedre. Ja, nå er det nesten for mye nesten nå. Det er sånn alle eksperter nå. Ja, ikke bare på klatring, men alt når det kommer til trening. Og det er rett det du sa i sted, da, men hvis man ikke skulle snakke så mye om treninger før, at man trente ikke for det å liksom sette ned på. Men nå er det sånn der, nå er det jo veldig inn å snakke om trening. Ja. Det er jo nå er det motsatt, nå føler jeg at man ofte gir uttrykk for at man trener mer enn man egentlig gjør. Ja. Det er sånn, nei, jeg har hatt en to timers økt, og så har man egentlig bare løpt litt på tredjemølen i 20 minutter. Liksom. Ja, men det er liksom ikke feil. Det er ingen som på en måte ikke har noe skam å si at de har vært og trent. Altså, tvert imot, på en måte, det er sånn der, jeg har gjort en nummer ut av på en måte, når folk kommer og sier at de har trent, på jobben, så er det på en måte, det er de menneskene som ikke trener så mye. Ja. Så du skal si fra at nå har de endelig trent. Ja. Sånn de som trener mye, de snakker jo ikke så mye om trening, for det faller veldig naturlig. Det er bare noe de gjør. Mens de som på en måte skal begynne å trene, eller nettopp har trent for første gang for lenge, der de kommer alltid til å si, ah, shit, ass. Litt støl her. Hva er det du er støl for da? Nei, jeg har vært og trenet litt da. Så, men mye trener du nå da? Nei, nå er det veldig mye opp og ned. Det er vanskelig å trene så mye med all reisingen og sånt. Jeg har egentlig fått trent bra nå under den koronatiden, bedre enn jeg har gjort på lang tid. Men hvordan er det med treningslyst nå? Sånn, Nei, det er jo selvfølgelig vanskeligere da, når du ikke har noe sånn konkret mål å trene til. Og så er det jo, når du liksom har vært på et veldig høyt nivå, så blir jo alt annet litt sånn kjedelig da. Så det å trene bare for å holde, altså nå trener jeg jo egentlig, altså, egentlig så trener jeg ikke, jeg motionerer. Det vedlikehold, egentlig det jeg driver med nå. Prøver å holde forfallet på avstand, liksom. Men jeg trener noen ganger, så trener jeg typ
ingenting i løpet av en uke, og andre ganger 30-40 timer. Liksom. Så, oi, såpass, ja. Så du har ikke en knallhard ukesrutine som du prøver å... Nei, jeg klarer ikke det. Altså, det er så mye rot i livet mitt akkurat nå med filming og YouTube og sånne ting, at det kommer liksom... Det er det som, det å lage gode videoer, eller videoer som får mye views, det er det som kommer først. Og så er det jo en del trening i forbindelse med å lage de videoene. Og så prøver jeg å trene så mye som mulig utenom, men det blir sånn der type, ok, nå får jeg plutselig en time, da drar jeg på senteret. For å opprettholde det der fysiske nivået du har hatt, da, og kanskje også har, jeg vet jo ikke på en måte styrkeforholdet av det nivået du er på nå i forhold til før, men en video som, eller noe som gjorde deg veldig kjent på internett, som alltid blir dratt opp i intervjuer og sånt, det er det der fingerpull-løpen din. Du drar det opp selv, er det pekefingeren man bruker da? Det er midtfingeren. Og da er det bare av kraften av den midtfingeren, hvor du drar deg med hodet over... Ja, det er en finger pull-up, men det er jo, altså egentlig hvis du isolerer det, så henger du egentlig bare for en finger. Du drar jo ikke deg opp med en finger. Du drar deg opp med hele armen, og så henger du for en finger. Så det er jo en av de øvelsene som jeg vil si kanskje ser litt mer imponerende ut enn det egentlig er. Altså selvfølgelig, det er jo vanskelig, men det er egentlig ikke så vanskelig som det ser ut som da, kanskje. Så det er ikke noe, det er ikke noe spesielt du må gjøre der for å opprettholde liksom det partitrikset der? Nei, det er det faktisk... Forbøsende er nok litt som å sykle. Det er sånn, hvis du først tar den øvelsen i, så litt sånn som frontlever, og mye sånne andre øvelser som bare er, det er muscle memory, ass. Det sitter i kroppen hvis du har gjort det noen ganger. Ja, hva mener du med det muscle memory? Nei, det er altså muskelen da, som husker igjen, det er jo liksom en kjent teori. Altså musklene husker, det er som å sykle, og det er muscle memory, liksom. Musklene husker det igjen. Og det er det samme med mange av de øvelsene, at kroppen kanskje vil likeholde det da, uten at du faktisk fysisk gjør det. Og det tror jeg også handler mye om for eksempel bare det å gå rundt og tenke på en ting da. Det er jo litt det som, altså før så gikk jeg rundt og tenkte på klatring konstant, men så nå tenker jeg på alt annet egentlig. Men når du går rundt og tenker på klatring, så bruker du underbevisst en del av de musklene som faktisk krever for å gjøre den klatringen du tenker på. Så hvis jeg tenker på sånn, åja shit, nå må jeg gå den ruten der, sånn opp, høyre hånd opp i ene kling, og så krysser du over en finger mono, og så bruker jeg underbevisst litt av de musklene, og liksom bare det at jeg går rundt og tenker på klatring gjør meg faktisk bedre. Da. Og det funker ennå, føler du? Ja, altså de flyttene der, eller de øvelsene der sitter bare så i systemet, at jeg tror kroppen har skjønt at de der kommer ut og gjør innimellom, og så vi holder på de musklene. Ja. Kunne du gitt oss liksom på en måte en optimal treningsuke nå i en alder av 31,5 år? Ja, nei, altså jeg ville, i løpet av en uke så ville jeg kanskje bare trent 4-5 dager i denne uken nå. Og så hatt litt sånn, et eller annet gjør noe fysisk, men noe rolig de dagene jeg ikke trent da. Og så ville jeg trent kanskje 2 økter dagen på 2 av de dagene. Sånn at jeg fikk mellom 6 og 7 økter i løpet av en uke. Og det er sånn type, egentlig bare sånn 2 timers økter da. Ikke så veldig lange. Altså klatring er ganske stor belastning for finger og ledd og alt mulig. Så man kan liksom ikke trene, altså som eksempel svømming da, altså lite motstand, at du kan trene faktisk veldig mye uten å bli skadet. Mens i klatring, hvis du trener for mye, så blir du faktisk skadet. Hva er typiske sånn klatreskadene da? Nei, det er fingre, det ryker ting i fingrene. Albuer, skuldre er veldig vanlig. Og så har du selvfølgelig med fallskader, sånn, så er det mye ankler, da, men det er jo en helt annen ting. Men det er altså, fingre hovedsakelig da, som folk har problemer med. Og der har jeg aldri vært skadet. Så, som er veldig, veldig merkelig egentlig. Jeg er også veldig dårlig på å varme opp. Det er sånn vidunder kropp, ja, rett og slett. Nei, det kom, altså, ja, bank i bordet, skal jeg si. Men det kommer jo sikkert etter hvert, men har aldri vært skadet, nei. Ja, det er velsignelse, da. Ja. Det er jo ofte det som på en måte, det er sånn fotballspiller som har sett høyden, det er alltid sånn en eller annen sånn gammel lyske eller et eller annet som alltid kommer opp igjen, da. Det kan være liksom på en måte at det er sånn der, vi skal dra den lengre på den der muskelen, husker at man også, jeg mistenker jo litt at jeg har slitt med mine skader på en måte som, uten å ha hatt noen skader nesten som ung da. Så når sånn i 30-årene så er det sånn masse sånn småting som dukker opp, og da husker jeg at jeg lurer på om jeg bruker kroppen min annerledes for å unngå den skaden på nytt. Så skjønner jeg hva jeg mener? Ja. At jeg liksom egentlig
det är vanskligt att liksom ljuga till sig eller nullstilla sig 100% och bara låta som att man inte har varit skadad för då. Mm. Men då håller du lite igen då eller? Føler du ikke gjør det, men det på en måte kanskje du tråkker litt annerledes, eller kanskje du bare går på 70-80%, jeg vet ikke. Det er litt vanskelig å forklare, men ja. Akkurat som det ligger på en måte i bakhjulet i at du har, liksom, du har dratt den der i kneet, den der, ikke leddbåndene, men hva heter det? Korsbåndet. Korsbåndet, ja. Laminisk, ja. Ja, så det liksom det, du husker det veldig godt da. Det sånn der skadeøyeblikkene. Det tar så jævlig lang tid å komme tilbake og sånt da. Ja. Men så med kosthold og sånt, da, har du vært nøye på det, eller? Ja, det har jeg. Altså, jeg har jo på en måte alltid vært litt sånn tung da, for å være klart og bygd litt sånn tungt, på en måte. De fleste klatrene er jo sånn på min høyde, men nesten 10 kilo lettere. Så det har kanskje vært det hardeste opp gjennom karrieren, det er bare det å holde den lave kroppsvekten. Som er også en grunn til at det var liksom, litt sånn befrielse da, å legge opp og faktisk kunne spise litt mer og ikke være livredd for å legge på seg vekt. Da. Det er ikke så ille som hoppmiljøet er det med? Nei, så ille er det nok ikke. Ikke det at jeg har så mye kjennskap til det. Men det er det ikke. Men det kommer helt an på hvilken kroppstype du har. Da. Altså, noen er jo naturlig ganske tynne, mens jeg har alltid hatt lett for å legge på muskler, samtidig som jeg har vært veldig glad i å trene, ikke bare klatring, men all type trening. Så da, jeg har egentlig måttet begrense en del type trening, bare fordi at jeg blir for tung da, hvis jeg gjør det. Ah, ja. Og også begrense spising. Og da handler det ikke om å egentlig spise veldig sånn klint eller noe sånt. Det er bare, du må liksom spise lite da. Du liksom må gå rundt og være sulten mye liksom. Og det er ganske hardt i lengden altså. Men har du prøvd å eksperimentere med fasting og sånt? Ja, jeg har gjort det litt sånn ubevisst egentlig. Eller det er liksom før det ble en greie da. Men det har alltid liksom fungert bedre. Sånn, jeg trener veldig ofte uten mat, altså trener uten å spise først. Og det har funket veldig bra for meg, men det var liksom før det ble en greie da, for nå er det liksom en trend da. Og jeg har aldri tenkt over det egentlig, jeg er veldig sånn flau for å si det, bare fordi at Olympiatoppen anbefaler jo 7 måltid i dagen, og det var derfor nå jeg har prøvd den dieten. 7? Å fy faen. Ja, det er veldig mye sånn små måltid. Ja. Så jeg kan ta en til det. Jeg spiser 2 ganger hver dag. Jeg tror det er ganske... Jeg har bilen utenfor her, så jeg kan ikke drikke meg helt snytende. Nei. Hvis du vil ha whisky shots, ja. Så må du bare si fra. Det står noe her til... Det er jo gjerne toppidsutøverne som hyrer litt av det greiene der, da. Merkelig nok. Ja. Jeg er jo ikke så glad i whisky, men det er sånn... jeg har en teori, ikke min teori egentlig, det var en bareier som sa til meg at det er ingen som egentlig liker whisky, for han, han ser jo hva som blir solgt i baren sin, og det er jo aldri whisky. Når folk er ute skal kose seg litt sånn, når folk skal flotte seg litt, eller sånn, kose seg med sigar eller whisky, så det er sånn litt sånn signaleffekt på det greiene der. Ja. Hva var det vi snakket om? Diet og... Ja, diet, ja. På det faste greiene. Det er jo... sånn der med å kutte frokost og sånn, er jo... Ja, det har jo liksom bare alltid funket veldig bra for meg da, men det, for min del har det egentlig, altså jeg har aldri lest om det før jeg begynte med det, eller noe som helst. Jeg bare fant ut det at, altså for meg så var det jo litt sånn der, det er jo et veldig usunt forhold til mat, og jeg tenker at ingen som hører denne podcasten her bør kopiere det, for det man vil er jo å være så sunn og frisk som mulig. Men som toppris, altså jeg har alltid sagt liksom at idrett er sunt, men toppidrett er ikke nødvendigvis veldig sunt. For da gjør du absolutt alt for å bli best. Yes. Så det vil jo si at ingen bør kopiere dette her, men jeg har jo liksom prøvd å finne måter jeg kan spise så lite som mulig, men samtidig fungere på da. Det er jo litt sånn, jeg har gått ned veldig mye vekt og funnet ut hva som er matchvekten min, for eksempel. Jeg har gått under den, sånn at jeg har blitt så svak at jeg ikke har klart å trene. Så jeg har eksperimentert veldig mye med egen kropp. Ja. Det har jeg. Og det er sånn ting jeg ikke snakker høyt om på mine egne kanaler, fordi at jeg er redd for signaleffekten. Det er mye yngre folk som hører på det, og selvfølgelig så trenger du en lett kropp for å klatre. Du skal jo tross alt bære på den vekten. Det har veldig mye å si. Så, men for min del så var det i hvert fall det å ikke spise så mye i løpet av dagen, men jeg må spise på kvelden hvis ikke så får jeg ikke sove. Så det, og søvn er selvfølgelig veldig viktig. Søvn er viktig, det må vi jo også prate om, men det er jo veldig bra å høre, for det der, jeg tror også på det der med
å teste kroppen sin, det jo ekstremt fan av, på en måte, hva tåler man av matmengder og sånt, men det jo med en gang man begynner å stikke fingeren i halsen og skal begynne, at det begynner å bli så manisk, at man begynner å at man gjør det på de feil årsakene da. Mm. Det jo der på en måte kanskje veldig mange unge mennesker på en måte går inn med en feil inngang på en måte, at det handler veldig så mye om på en måte å kunstig holde en vekt eller på en måte et ideal de har satt seg, eller et eller annet på en måte sånn helt totalt feil inngang på det, i stedet for sånn som vi snakker om nå da. Mm. Hvordan fungerer jeg med en kilo over det, på en måte matchvekt da, hvis det er det man tror det fungerer, hva liksom, ja. Hvis jeg går under, hvis jeg bare spiser kjøtt en uke, hva skjer da? Altså de tingene der er superinteressant, og så lenge man på en måte man vet liksom, dette her er midlertidig test da, for å se om dette forbedrer mitt potensial. Ja. Ja. Jeg tror for mesteparten av tiden så har jeg hatt et, altså kanskje ikke sunt, men greit forhold til mat, men det har liksom, det har jo helt sikkert bikket over, jeg tipper, altså det er så mye forskjellige spiseforstyrrelser ute, at jeg har jo helt sikkert hatt et par av de, hvis man leser nøye beskrivelsen av det så mye forskjellige, ifølge Olympiatoppen sine. Ja, på en måte, jeg har ikke alle ut å touche innom det, men på en måte er det ikke litt sånn der at det er, hvis du ikke har kontroll, på en måte at du ser noe annet i speilen, på en måte, det er litt den der. Men er det mat sånn, er det noe man snakker veldig mye om i de kretsene du har vært, eller? Nei, egentlig ikke. Det har liksom blitt sett på litt på samme måte som trening, da, at det er liksom, ja, man skal ikke snakke så mye om det, og spiser man lite da. I klatring så kaller man det deffing, når man går ned i vekt. Mm. Og deffing er liksom ikke noe man snakker om, ja, det hadde jo vært lurt å gjøre det egentlig, men det er liksom sånn, det er liksom strebergeier igjen da. At da prøver du litt for hardt. Du skal liksom bare være veldig god og klatre uten å egentlig prøve så veldig hardt. Da er det det som er kult. Mm. For hvis det har vært noen sånn innveiingsgreier på klatring som det har vært på kampsport, så hadde man jo hatt det problemet der garantert da. Ja, det hadde man nok. Men hva er det du liker å fokusere på? Er det sånn kjøtt og fisk, eller? Er det liksom ting du har merket har gitt deg ekstra godstater? Ja, altså jeg spiser absolutt alt det. Ja, full omnivåer. Ja, jeg spiser veldig mye søtt. Det er det som er min sånn guilty pleasure, på en måte. Små godt, liksom. Små godt og boller og alt mulig jeg kan trekke i meg. Men jeg har spist, ja. Altså, mor min er vegetarianer, og det er jo naturlig at du spiser kanskje litt mindre kjøtt i oppveksten. Ja. Men jeg har ikke spist noe mindre kjøtt. Hadde du en vegetariansk barndom også? Nej, men det, altså, hun lagde jo kjøtt til oss, liksom. Men, men hun spiste vegetarpølser, for eksempel, og så smakte vi på vegetarpølsene og syntes de var gode, og har liksom bare blitt vant til det. Da. Mm. Så kjøtt er egentlig ikke noe jeg craver, men jeg føler at jeg trenger, på en måte. Jeg prøvde faktisk å være vegetarianer et år, og det funket ikke spesielt bra for meg, i hvert fall. Hvordan gikk det, ja? Altså, dette her var i 2006, så det var liksom før man skjønte kanskje at man måtte bruke kosttilskudd og sånne type ting. Mm. Altså, jeg spiste jo fisk, og jeg spiste egg og sånne ting, så det var liksom ikke så... ja. Men jeg gikk mye ned i vekt, og jeg tror egentlig for min del, så det var ingen etiske årsaker eller sånt, men det var egentlig mer det, fordi at da var det lettere å liksom si nei til en burger, da, for eksempel. Når kompisene mine spiste burger, sånt, så hadde jeg lyst til å være sunn, og så er det sånn litt teit å si at nei, men jeg skal bare spise en salate. Ja. Men hvis du da sier nei, jeg prøver å være vegetarianer, så er det litt lettere å slippe unna, da. Ja. Så jeg tror det var egentlig kanskje mer det. Synes det var litt flaut å oute sånne profesjonelle, eller sånn på en måte sånne øyeblikk som det der da, med kompiser på en måte hvor de gjennomskuer at åja, du tror du skal liksom bli verdens beste, så bare ja, jeg skal egentlig bli verdens beste, men altså sånn, har du fått mye sånn tyden sånn for det, eller for det ambisjøse nivået? Nei, altså kanskje helt i begynnelsen kanskje, det er jo... Ja, som sagt så var det jo ikke populært å være i klatreblader. Det var ikke, for eksempel første gang jeg fikk landslagsdrakten, så syntes jeg det var veldig kult at det var norsk flagg på den, liksom. Men der måtte jeg bare hjemme, for det ble bare mobbet hvis jeg gikk rundt med den. Men jeg har egentlig, samtidig som jeg har vært ambisiøs, så har jeg alltid gjort det med... jeg har liksom ikke vært så perfeksjonistisk, da. Eller jeg liksom aldri skrevet treningsdagbok, for eksempel. Jeg har varmet veldig lite opp. Jeg husker at vi
vi pleide ofte å gjøre narr av svenske landslaget, for de var sånn strebare, som sto med sånne gummistrikker og tøyde og varmet opp. Og da skulle jeg selvfølgelig igjen gjøre poeng ut av at jeg ikke varmet opp, så jeg satt bare og spilte PlayStation eller et eller annet, og så klatret og gjorde bedre det, liksom. Og vi... ja, det var liksom bare den... Man høres jo veldig arrogant ut, og jeg har på en måte innsett senere at jeg var det. Jeg tror absolutt ikke at jeg er det i dag, men jeg var det, og det var litt fordi at jeg følte at jeg gjorde veldig mye selv, og jeg hadde veldig mye motstand, og jeg tror når jeg da først motbeviste de som hadde tvilt, så måtte jeg virkelig liksom rub it in. Altså liksom virkelig gnide inn i fjeset på det. Ja. Det er litt sånn litt opportunt også, sånn der tenner, jeg husker også, sånn der, ingen liksom gutter som var gode på lag som tøyde ut mye, liksom, på sånn der sånn fotballag og sånt, det var liksom, det var ikke synonymt, men det er litt det samme greiene der, liksom, at du skal være litt kul også. Og det er på en måte liksom sånn sykdom i kanskje alle mulige sånne der sporter før, liksom, at man også sånn, er sikkert sånn der, kanskje sånn der, alt som gjorde på en måte fotballen til det var før, da, med sånn drikking og det sosiale, og på en måte det der, at hvis du blir for ambisiøs, så drev å løpe runder på fotballbanen etterpå, eller liksom gikk ned i treningsrommet etter match, og alle de der tingene som idrettsutøver gjør nå, da, nesten sånn nådesløst, det bare ser liksom, nå er det kultur for liksom å ta seg en ekstra treningsøkt etter treningsøkt, da, liksom, og det er sånn liksom, jeg tror de unge ser på noe sånn, åja, han står ut av frispark i det treningen, ja, da må jeg så gjøre det, og så må jeg holde meg rusfri, og så bare sånn, du ser jo, altså bare mitt inntrykk av liksom, unge mennesker nå, både du ser at statistikk på at de ruser seg mindre og fester mindre, men altså det ambisiøse nivået virker jo helt hinsides på mange av de sånne her, hvor mye timer de legger ned i det, og hvilke idoler de har da, i forhold til før. Før var det mye mer kanskje en bad boy-idoler, nå er det mye flinkes-idoler da. Ja, det er helt enig. Det tror jeg er litt av den amerikanske kulturen nå, egentlig. For der er det jo veldig sånn, altså det å være hardt arbeidende, er kanskje det flotteste du kan være. Mens jeg føler at, altså, det er liksom ikke noe som har blitt satt veldig høyt i Europa, på en måte. Der er det try hard, ikke hard working, liksom. Men nå har det blitt litt sånn kult da, å faktisk trene hardt, og være ærlig om arbeidsmengden det krever, og det er jo i hvert fall, altså i klatremøter da, så tenker jeg at jeg håper jo på en måte at jeg har vært med på å bidra til at det har vært lettere for folk å være ærlig om hva de trener og hva de gjør, og at på den måten så kan nivået økes da, for at hvis alle skal holde det hemmelig at de trener, så vil jo ikke, altså da vil jo bare stagnere. Ja, men er det mange som kommer til deg og spør om sånn, ja, det regner med at det er. Mange som kommer til deg og spør i kommentarfeltet eller med inboxen din, eller sender deg meldinger bare hvordan, om du har treningstips og masse sånne ting. Altså, hva svarer du de på en måte bare sånn, dette her gjorde jeg, dette tror jeg, eller henviser du til liksom på en måte smartere kilder? Eller? Altså, folk tror jo alltid at du har en hemmelig formel da, for hvordan du skal bli god, liksom. Og at du tar noen tabletter på morgenen som gjør deg dritbra, liksom. Men jeg prøver bare å si til alle at liksom, de beste klatrene jeg vet, og ikke bare klatrene, men også de som er best altså, i det de driver med, det er de som er mest giret på og har mest motivasjon. Og det er selvfølgelig vanskelig svar å få, for du vet ikke hvordan skal jeg bli mer motivert da. Men en av de tingene er faktisk bare det å trene med noen som er litt bedre enn deg, for eksempel. Det kan være en måte å få litt mer motivasjon på, som er kjipt å gjøre, spesielt for meg nå, synes jeg. Fordi at jeg har vært ganske god, og det jeg skulle trene med folk nå, hvor jeg setter meg i en sånn sårbar posisjon, hvor de kan være bedre enn meg, og så er det liksom sånn der, så vet litt, jeg at det er det de snakker om den økten etterpå, at ja, men det gikk jo den bullen som Magnus ikke gikk da, og han er ikke så god lenger. Men det å liksom tørre å eksponere seg selv for det da, det tror jeg kanskje nå er det viktigste. Det å også være helt 100% ærlig med seg selv, så er det faktisk dette her jeg har lyst til å drive med. Jeg gjør dette her for andre, og jeg tror veldig mange gjør ting for foreldrene sine, unge folk, både jobb, karriere, sport. Er det liksom forventning et eller annet sted? Er det fordi kompisene mine driver med det her, eller er det bare noe jeg faktisk var veldig interessert i for 5 år siden, som nå er jeg bare sånn, som deg i 2017, eller kanskje enda før det, som du sa da, sånn, har jeg egentlig noe glede av det lenger? På en måte er det dette på at liksom hodet mitt spinner rundt noe lenger? Og da, er liksom på, det er jo, da må man finne noe annet. Da, tror jeg. Det er liksom den betingelsesløse gleden av det, som du bare kan forsvinne i og liksom nesten offre hus og kjæring for å gjøre det. Sånn, da er du der. Da. Det er verdt å lete etter det på en måte. Det er i hvert fall ikke drive i det samme sporet som du bare
gjør inn og ut da. Nei. Nei, det altså helt klart det å finne det, altså ja, det veldig mange som vil si at det å leve av lidenskapen sin er liksom det er det ultimate målet. Men det har jo selvfølgelig to sider. Altså jeg helt enig at det ja, jeg lever drømmen, liksom. Jeg kunne ikke hatt det bedre. Mm. Men samtidig så er det jo veldig slitsomt, og man føler, på mange måter så føler jeg at jeg har mistet veldig mange venner på grunn av det, for det er veldig få som jeg føler kan, jeg kan relatere til. Mm. På den tiden hvor jeg drev altså, profesjonelt med klatring, så var det, hadde jeg klatrevenner. Mens nå så føler jeg at det er litt vanskelig, fordi at hvis vi drar og tar en øl, liksom, så er det ikke like mye vi kan snakke om lenger. Da. Så nå har kanskje min omgangskrets forhandlet seg litt til mer sånn YouTubere, eller folk som driver med sosiale medier, eller folk som er selvstendig næringsdrivende, som driver sitt, sitt eget og kan liksom relatere til det jeg driver med. Da. Mm. Og det er selvfølgelig veldig mye som jeg ikke har følt at jeg har offret selv, men som utenifra ser det jo selvfølgelig sånn ut. Mm. Og kanskje jeg har det, kanskje jeg har på en måte, det visse deler av livet som jeg ikke har levd ut, som jeg har gått glipp av. Mm. Jeg har aldri vært russ, hadde aldri ønsket om det, jeg har aldri, ja, det er spør det er vanskelig meg, å si. Spør meg, så gikk du ikke noe glipp av der, altså. Jeg hadde ikke så gøy russ-tida. Jeg hadde det helt i alle, det hadde moro liksom, det var dyrt da. Men, ja. Ja. Nei, men det er mange som har gøy russ-tida, herregud. Det synes jeg er rart, det er veldig mange som gleder seg ekstremt tidlig til det. Mm. For meg er det sånn alt som handler om at når alle har gleder seg til noe, så blir jeg litt sånn, ah, litt ja. Sånn. Ja, det er jo ganske like i så fall. Ja, altså, alle de her skal på, synes det er ok. Ja, men da, jeg må liksom ha mine egne ting jeg gleder meg til, liksom, på en måte. Det, sånn, det blir for mye interesse rundt noe, så er det sånn, ah, da finner jeg noe annet. Ja. Nei, sånn er jeg absolutt også. Hvis det, ja. Mm. Den, ja, sånn, den flokkeffekten, liksom, jeg tror ikke jeg hører hjemme i en flokk, på en måte. Eller, ja, det, nei, det, der merker jeg jo bare sånn der, at du er ganske like da, spesielt når det kommer det her med video. Så når du driver sånn YouTube-galskap som du driver med, og som jeg driver med i ganske mindre skala da. Nå, men vi gjør jo veldig mye av det samme. Vi lager liksom innhold som, hvor vi klistrer vårt eget tryne litt sånn ufrivillig opp i offentligheten, men det er sånn, vi på en måte, liksom, det, er sånn det funker da. Vi selger oss på en måte liksom, med det vi kan, og så lager vi innhold som vi prøver liksom å få liksom et visst publikum til å treffe, og treffe oss de, og så sitter man da ekstremt mye alene i klipperom og prøver å finpusse de tingene her, sånn at liksom prestasjonen blir så, så god som overhovedet mulig. Da. Og det er liksom på en måte, det verste er at, snakker jeg for min egen del, at den delen på en måte, som ikke er den delen her, som er helt åpenbart, som når du spiller en ting, det er jo den gøye delen. Helt opp, alle skjønner jo det at dette her er liksom, dette er indre filéen, det er gøye arbeidet på en måte. Men jeg synes jo også etterarbeidet, selv om det på en måte er mye repetisjon og kanskje ikke alltid like gøy å klippe om, det, liksom, det gir meg fortsatt glede å bare sånn den der sitte der, drikke kaffe, ta en pils foran PC-en, klippe, finne på titlet. Det er liksom på en måte, jeg finner mening og glede med det også, selv om jeg sannsynligvis har lyst til å outsource det på et eller annet tidspunkt, men det er sånn, jeg ser det som på en måte det er verdifullt på en måte bare å gå veien, på en måte gjøre jobben selv, nesten sånn som å skifte dekk på bilen din. Mm. Det er noe tilfredsstillende å gjøre liksom craften selv da. Ja, men det må du elske. Mm. Og spesielt, altså i begynnelsen, det er jo sånn med det, både for deg og for meg, liksom at du må dedikere to, kanskje to år av livet ditt til å gjøre dette her, uten å få en krone betalt. Du investerer i masse utstyr, du bruker all tiden på det, du gir opp tid med venner og familie, og du aner ikke om det kommer til å betale seg i fremtiden. Mm. Men det er bare en sjanse du er villig til å ta, fordi at du liker prosessen. Mm. Og det, ja, det, nei, det er skikkelig hardt, liksom. Det, og jeg, når jeg tenker på, altså det er så mange feil jeg kunne gått i, og det var så stor sjanse for at jeg på en måte misslykkes med hele, med hele YouTube-greiene, da, og da hadde alt bare vært forgjeves. Tenkte bare sånn der, som du sa i sted, jeg tenkte du hadde gitt opp på det, sånn det der punktet på en måte, sånn, rett før du fikk de videoene, så bare ga deg en, liksom, en ganske mye større boost, bare sånn, faen dette her. Mm. Du plutselig ser en ny retning av et samarbeid som kanskje bare gikk til av en tilfeldighet igjen, og så på en måte baler det på seg. Da. Det viktigste er bare som stay in the game, ja, men så lenge du synes det er gøy også. Da. Ja, men det er det å finne noe du synes er gøy, altså. Det, ja. Men også på et eller annet tidspunkt så blir det jo på en måte en jobb da. Jeg elsket jo å redigere, jeg kunne sitte og det kan jeg fremdeles. Jeg redigerer jo mesteparten selv fremdeles.
Og den prosessen altså, jeg så perfektionistisk at jeg kan sitte 40... Altså, det sier jeg til alle som ikke... For at folk kan jo ikke relatere til det at jeg gjør meg. Men jeg sier at det å, når jeg legger ut en YouTube-video, så er det som at jeg har levert bacheloren min. Mm. Bacheloroppgaven. Jeg har sittet og, så mye jeg har sittet og jobbet med den følelsen som. Mm. Jeg kan hver hundredel i videoen, kan jeg inn og ut, og jeg blir dritsur hvis noen kritiserer det, for det du kritiserer, det har jeg gått frem og tilbake på. Jeg har tatt flere runder, og så har jeg bestemt meg for å gjøre det, så ikke kom her og si at det skulle gjøres sånn. Og jeg kan ha lagt ut, og jeg kan ha eksportert videoen og brukt masse tid på det. Hvis jeg finner en liten feil i det, så endrer jeg alt, bruker 10 timer på å få det helt perfekt. Tar du det ned igjen, og så fikser du det? Ja, da tar jeg og fjerner det fra internett, og så er det fjernet ikke hvis jeg har lagt ut. Men du må eksportere en video, det tar ofte noen timer. Bare når du er ferdig å redigere det, så må du eksportere det. Ja. Og kanskje lastet det opp, laget det, eller alt sånt, og så finner jeg en feil i videoen, og så er det sånn, nei, dette her jeg har brukt 40, altså mer enn 40 timer av livet mitt på, når jeg først legger det ut, så skal det være perfekt. Kanskje ikke perfekt for alle andre, men for meg så skal det se perfekt ut. Akkurat den prosessen her er det man går gjennom og lager musikk også. Mye sånn på en måte sånn, sitter og lager musikk alene, så mye soveromsprodusenter, og jeg lager masse sånn musikk for meg selv også. Det er akkurat samme prosess man går gjennom videoklipping, som musikk da man kjenner låta si. Til slutt så kjenner man på en måte produktet ditt så godt at i hvert fall jeg merker at jeg begynner å bli blind på ting da. Og spesielt med musikk så er det på en måte det enda mer sånn video, der er det mer sånn det som er litt deilig med video, at det er liksom ikke noe, det er ikke noe fasit, og det er ikke noe form, på en måte sånn jævlig sånn formatert opplegg du skal på en måte som lytteren liksom forventer å få. Du kan liksom, du kan variere på lengde, du kan variere med grafikk, det er mye mer åpent da, men musikk så er på en måte sånn, hvis du ikke treffer på de første sekundene der, velger feil lyd på den og den biten, så gjør du gjerne en døv på det, og så ødelegger låta di. Så der er det ofte mer verdifullt med input på noe sånn, på den biten enn det er på, kanskje på video. Da. For video så får du mer sånne her vage, personlige svar. Mens når du faktisk på musikkbiten, det er kanskje forskjellen på de to tingene, synes jeg, da, at musikk der er det faktisk liksom... enda litt mer på spill i hvert millisekund eller på måte av låta, mens på videoer så er det på en måte mye friere og mye deiligere å jobbe, synes jeg da. Ja. Nei, absolutt. Men det blir liksom den, det er den der nerdingen da, og det er bare å kunne... Man må like det. Ja, man må like det, og bare kunne sitte og se, og skulle liksom kopiere et eller annet, du har sett en tutorial på YouTube, liksom, og bare bruke 5 timer av dagen din på det, og så sletter du det etterpå, bare fordi at det blir ikke så bra likevel, liksom. Ja. Og så er du helt fornøyd med bare læringsprosessen, det er... Ja. Altså det du lærte der da. Men du sa helt innledningsvis, og før vi gikk på i dag, sånn der man må, der er jo jeg helt blank. Jeg kjører bare superenkelt med opplegg her, med minimalt med grafikk og pakke og sånt. Men det er med å følge med på trender og sånt, og der er det på YouTube sikkert, altså, der er alltid noen nye som finner på et eller annet, og så kommer hele horden etterpå og gjør det samme. Hva er det du har merket liksom, sånn, som du har inkorporert i arbeidet ditt, som du har sett hos andre? Bare sånn, det der var smart, det må jeg også gjøre. Eller bare sånn, ok, nå ser videoen noe sånn ut, nå, eller thumbnail skal være sånn. Er det liksom noen sånne ting du har plukket opp som du har? Ja, absolutt. Altså, til å begynne med, så brydde jeg meg ikke om thumbnails i det hele tatt. Når jeg var ferdig med videoen, så var jeg så fysisk og psykisk utslett, at jeg bare sånn, få dritten oppe og live. Men så etter hvert så ble det litt sånn at... brukte mer og mer tid på det, og skjønte, for du begynte å snakke med YouTube, og skjønte at okay, det er faktisk 50% av videoene er thumbnail og titel. Og så har det gradvis forandret seg nå til at jeg har en thumbnail og titel i hodet, og så spiller jeg, og så filmer jeg filmen etter det, og så må jeg bare sørge for at de som klikker på den ikke blir for misfornøyde. Så thumbnailen er en slags på en måte idé du har i hodet før du lager innholdet? Ja, jeg ser for meg akkurat hvordan thumbnailen og titlen skal se ut, og så spinner vi noe rundt det, som er helt motsatt av det jeg startet med. Liksom. Det er kjempespennende, det har jeg aldri tenkt på før. Nei, for det er det folk klikker på, og det ser man jo også på YouTube nå, så har du en sånn backoffice hvor du får absolutt alle detaljer. Så du får vite om titelen og thumbnailen fenget ekstra mange. Du får se average duration, hvor de klikker seg ut, så det er en sånn spike. Og det er sånn, det gir jo deg på en måte verdifull informasjon når du skal redigere, sant? Så ser du på at, ok, 10 minutter og 30 sekunder, da var det noe klikket seg ut. Ok, da var det ingenting som skjedde i løpet av 1 minutt. Vi sto bare og snakket, det var ingen musikk. Neste gang så må det bli bedre. Det er så brutalt, altså, ikke sant? Altså, at folk på YouTube er så rikt og så... Jeg synes jo, jeg elsker algoritmene til YouTube, de treffer meg perfekt. Men altså, som du sier da, man tenker jo ikke det som forbruker og fan, men på en måte i det øyeblikket liksom, ting
skjeier litt ut, flater litt ut, så hopper man videre til neste video. Ja. Det altså, ser du med en gang. Ja, på YouTube så har du jo 10 interessante videoer i sidebaren din, som alle, på en måte, det er jo algoritmer, så det er jo ting du vil klikke på, liksom. Så hvis den videoen du ikke ser på er interessant, så klikker du på den. Så det, og der føler jeg at i begynnelsen så teaset jeg ofte med ting, og så skjedde det på slutten av videoen. Nå så er det ofte mer egentlig bare straight to the point, for det, folk blir så irritert hvis ikke så klikker det seg ut. Så det er bare det jeg teaser, eller det titelen handler om, det må videoen handle om også fra sekund 1 nå. Hvis ikke så klikker folk seg ut. Henter du liksom gode poenger fra videoen først, sånn som teaser, og så begynner du fra starten? Ja, hvis poenget, altså hvis det de har klikket på, da, hvis thumbnailen og titelen på en måte, hvis det skjer veldig sent i videoen, så må du tease det i løpet av videoen hele tiden egentlig. Bare sånn at folk skal skjønne at okay, det kommer. Men det handler kun om det der at det må, og det er også derfor YouTube er så fast-paced, liksom, fordi at det må skje ting hele tiden. Det er masse jump cuts og musikk og effekter og liksom. Men titlene har forandret seg litt da. Jeg føler at clickbait-titlene med liksom sånn oh my god og sjokkerte fjes og sånt, den tiden er litt over. Nå skal thumbnail må se litt mer organisk ut. Det må se litt mer ut som at det faktisk tatt et bilde av videoen, sånn at de tror at dette er faktisk noe som skjer, fordi de er så vant til sånn her type Photoshop, en eller annen dame som, eller mann som står liksom helt sjokkert uttrykk, og så står det ja. Oh my god, og så my cat died, liksom. Så det må være litt mer ekte. Folk biter ikke like lett på nå. Og så er det sånn, ja, hvis du klikker beta for mye, så klikker ikke folk på videoen lenger, fordi at de vet at det er ikke dette som skjer i videoen. Og du får jo det som er så fett med kommentarfeltet nå, jeg synes jo de er blitt bedre med årene på mange måter, for det er sånn der, brukerne er så jævlig smarte da, og det er så mange skarpe mennesker som følger med, og liksom kommer med liksom sånn, både morsomme og på en måte sånn rettesettende kommentarer, som bare sånn, ja, de har jo et poeng da, om de er ironiske, eller om det er støttende, altså, sånn, ja. Så ser man det med en gang, bare sånn, jeg får jo helt en kommentar på at jeg er sånn her, og en som skrev, han skrev bare, ja, Wolfgang V, CEO of jeg sitter og sier det hele tiden til gjestning, så jeg bare sånn, herregud, ja, selvfølgelig. Ja. Det er et jævlig morsomt poeng da. Ja, og så altså tror jeg det som jeg synes er gøy med YouTube også, er litt den dislike-knappen. Det er jo den eneste sosiale medieplattformen hvor du faktisk har muligheten til å reagere negativt på noe, eller du har vel det på Facebook og noe med sånn her surt fjes, men YouTube har forbindelsen av, så har det vært dislike og like. Og kommentarfeltet, de fleste som kommenterer under en YouTube-video er anonyme, så du får ganske mye krasse kommentarer, ganske mye sånn, altså spamfiltret mitt er ganske fullt av forskjellige ting, for den tar jo opp forskjellige søkeord som ikke slipper gjennom. Da. Men allikevel så er det veldig mye som passerer, og ja, jeg tror, altså det man sier, en dislike er bedre enn ingenting. YouTube, altså de følger med på absolutt alt, og bare det at du har en reaksjon på videoen min er bedre enn at du ikke har en reaksjon. Så selv om du disliker videoen min, så er det faktisk bedre enn at du ikke gjør noe som helst. Det beste er selvfølgelig om du liker, kommenterer og deler med vennene dine, men det skjer jo i de færreste tilfellene. Det beste er hvis noen svarer litt surt i form av tekst, for da har de bidratt. Ja. Og det er så morsomt at folk bruker tid på å svare negativt og, på noe de ikke liker, for at de skal egentlig bare videre, men det er den verste straffen du kunne ha gitt liksom skaperne, bare skippe det. Men de skal liksom legge inn en dårlig kommentar, på en måte, da bidrar du også liksom bare sånn, ja, ok, men du bryr deg bittelitt om det her likevel. Og så kommer det ofte mange kommentarer på den som støtter deg på en måte, og så blir det en sånn her diskusjon under den kommentaren. Men er det noe, om ikke eksakt, men på en måte noe sånn omtrentlig vitenskap på hvordan for eksempel en thumbnail skal se ut? Nei, det er ikke så mye. Altså, titel for eksempel, så du ser jo veldig mange bruker, for det første er det alt for lange titel og thumbnails, altså folk bruker 0,5 sekunder på å avgjøre om de skal se på en video eller ikke. Så du er nødt til å, jeg setter alltid, altså ofte så har jeg grammatiske skrivefeil i titelen min, men det med vilje. Bare fordi at jeg må ha det første ordet først, altså det ordet som er viktig, som jeg har først, og så må det ikke være en, for eksempel hvis det er i flertall, så kanskje stryker jeg det, fordi at søkeord i flertall er ikke like populært som i entall. I stedet for liksom climbing da, så blir det climbers, men så tar jeg climbing i stedet for, fordi at det er mer søkbart da. Eller, ja, jeg skjønner. Og i tillegg så i thumbnailen, så folk leser en thumbnail på samme måte som de leser en titel, så de begynner på venstre, så går de til høyre. Så hvis du har det viktigste i thumbnailen, plasserer du til venstre i thumbnailen. Så hvis jeg har en person som er viktig, eller en skrift som er viktig, eller en
et eller annet, så plasserer jeg det i venstre i thumbnail, og så har jeg det som ikke er så interessant i høyre siden. Jeg tar ofte bare sånn thumbnail med deg og meg nå, og så har du et bilde i midten av oss to, så jeg til venstre, og så til høyre, så kanskje jeg må switche det, for du en viktig person. Ja, jeg bare speiler bildet på fotskjøpet. Roterer det horisontalt, ja. Jeg har vært litt for lat altså, på det greiene. Jeg har jo, ja, men i begynnelsen har det ikke så mye å si, altså. Nei, det er jo veldig lite views uansett, merker jeg på. Det er noen ting som stikker seg fram. Men, altså. Men du legger ikke ut hele episoden, du legger bare ut deler av den? Nei, hele. Du legger ut hele, ja. Så det her er jo nærmere oss 2 timer, så det blir jo en 2 timers seanse da. Ja, men på YouTube også? Eller bare på, YouTube og som lyd, og så har jeg også la ut et par episoder på Facebook også, som sånn, bruker premierefunksjonen der, men det er sånn, det var sånn 700-800 000. Egentlig noen liksom lå litt under YouTube, men jeg fant ut liksom på Facebook så får du så liten payoff, det forsvinner. På YouTube så eksisterer det på alt, det føler jeg. Men på Facebook så forsvinner jo alt. Og du får ikke noe sånn en Facebook-like på pagen, det har liksom ikke vært like mye som en YouTube-like. Nei, herregud. Jeg har, altså, Facebook føler jeg at det er helt dødt, liksom. Jeg har sluttet helt å bruke det i hvert fall. Og det, ja, de sier jo det at en YouTube-video, altså en god YouTube-video er som en god vin, liksom. Den blir bare bedre og bedre. Herlig. Ja. Jeg likte det godt. Mens på Facebook så er det mer som en slags... Ja, som kokain. Det er deilig, deilig der og da, men det er en jævla hangover. Ja, sånn god øl, ja. Ja. Ja, jeg er helt inne der, sånn der... Tenkte bare sånn, skal man legge en krytte på Facebook og overalt, og så merket jeg brukte veldig mye tid på Instagram også. Ja. Og det der tekstebiten også, og det synes jeg er litt digg med YouTube. Jeg gidder ikke å tekste så mye der. Jeg vet ikke, er det... De sier i hvert fall sånn der på Facebook og Instagram, hvis folk skal gidde å se det der, så må du tekste sånn på en måte, for det er ingen som har på lyd da. Men det er det fete med TikTok, at der har jo alle på lyd. Ja. Så der slipper du å tekste, og der hører jo egentlig folk... Jeg bruker mye tid på det. Jeg fant ut på det videodelen av det greiene her. Det tar jo 80-90% av tiden. Ja. Mens podcasten kunne jeg bare smelte ut med en gang. Liksom. Jeg kunne spilt inn en hver dag, tror jeg, uten videodelen. Ja, videoredigering er mye jobb, ass. Det... Ja, og titteren og sånne, det er, som du sier, er det, liksom, er det, noe, det er ikke noe vitenskap der, det er som du legger det første, beste ordet først. Ja, som regel, du skal liksom, i løpet av 2-3 ord, da, så skal du skjønne hva videoen handler om, liksom. Mm. Så, jeg bruker mye quotes, på en måte, liksom, jeg bare gjetter, liksom, bare, det blir så mye, på en måte, at jeg er hypp på å bli kvitt og bli ferdig med ting, for liksom, ting har så jævlig mye tid. Så sånn der, det er sånn tidsspørsmål ofte også, da. Hva er de beste videoene du har da? Nei, de beste og de mest sette er jo to forskjellige ting da, men på kanalen min er det jo det er en med sånn DVS som det heter, Deep Water Solo, som har bra views, og så gjorde jeg en video nå i vår med Devin Larratt, som er en av verdens beste, en sånn armbryte-legende i USA. Tok han med på klatresenter i USA, og den... Det er nok egentlig den beste videoen, eller sånn CMS-er da, den som har fått mest views. Hva er det når du skal få de der tallene da, når du, spotter, når du skal få boostet litt, hva er det liksom på en måte din go-to-krisevideo? Nei, jeg vet ikke. Det er, altså, challenges for eksempel er jo bra, altså sånn, alt som handler om fysiske challenges er bra. Og nå i det siste så har jeg begynt med sånn army-tester. Du har sånn inntaks, nei, hva det heter? Ja, det så jeg du la ut. Ja. Og det er noe du kan fortsette med, for du har jo så mange forskjellige, altså du har US Marine, US Navy SEALs, du har russiske, så du prøver de fysiske testene til de forskjellige militære. Har du gjort noen sånne prosjekter hvor du har gjort sånne ekstreme ting med kroppen, sånn... over lengre tid? Nei, det har jeg ikke gjort. Altså, for det er sånne ting, det er liksom sånn... Det er så mange som gjør det. Ja, men så tar det så lang tid. Ja. Det å skulle eksperimentere med kroppen over lang tid, og så skal du ha den videoen og filme til den i tillegg, og du filmer til mange andre. Det er ganske krevende å holde... Altså, når jeg har en video, så har jeg så mange ting i hodet mitt på samme tid, at jeg må liksom bare filme den videoen, bli ferdig med den, og så gå videre til neste. Ja. Og en sånn video må du holde på med over lang tid. Så jeg tror det har vært vanskelig for meg å lage. Og det er samme med YouTube også. Hvis det blir for likt, liksom, så
folk, selv om det er litt det samme, liksom, folk driter i det. Det, mm. det er spesielt med de der, for eksempel nå har jeg en ny sånn fitness army-test. Da. Mm. Og da er det veldig viktig at thumbnails ser helt annerledes ut, for hvis ikke så tror folk de har sett det før. Fordi det er sånn de husker sist video, og så ja, men denne her har jeg sett. Ah, ja. Så spesielt da så er det viktig å ha to helt forskjellige thumbnails. Liksom. Mm. Også, men er det sånn når du også får veldig flere, merker du at det er lettere å få med andre folk, altså liksom på en måte jo større man blir kanal, ja, eller synes det fortsatt er på en måte, det er ikke så mye lukkede dører? Nei, det er helt klart. Altså, jo større du blir, jo mer folk har lyst til å følge med på deg. Det er veldig mange som bare går i kommentarfeltet også, som synes det er den beste delen av videoen, på en måte, og bare ser hva folk skriver der. Ja. Og sånn sett så skulle jeg sikkert vært mer sånn kontroversiell og funnet på et eller annet sprell. Jeg tenkte å få med gjester, sånn der, sånn kjente folk på ting, ja. Sånn der, sånn collabs og sånn. Altså, på en måte, er det, om det er blitt enklere? Eller er det fortsatt en jobb liksom, å få med folk? Oh, ja. Nei, ja, det er lettere, ja. Ja, ja. Det er veldig mye lettere. Men så er det sånn, hvem du har lyst til å ha med, for det er et stort navn i Norge, eller på en måte, i mainstream-media, er helt annerledes enn et stort navn på YouTube. Mm. Det er for eksempel ja, Jon Espe, og jeg har snakket om å lage videoer, liksom, og det tror jeg det har vært en kul video å lage, men det er ikke noe som hadde fått mer views for min del, fordi at folk, selv om han er kanskje en av de mest kjente personene i Norge, så er det ikke det folk søker etter på YouTube. Mm. Men er det ikke litt rart, altså, du er så altså, du har så mange på mye internasjonal oppmerksomhet via YouTube, men har du noe særlig nasjonal oppmerksomhet? Merker du på en måte noen nasjonale pressen eller folk på gata? Eller? Jo, altså, jeg merker jo folk på gaten, men faktisk de fleste som kommer bort med meg på gaten, de er utlendinger som er på en besøk i Norge. Det er så kult. Så, men det, jeg synes egentlig bare det at, altså, det mener jeg virkelig at det har bare vært veldig behagelig, at jeg kan gå på 7-Eleven og ta meg pølse liksom, uten at folk vet om jeg. Og så samtidig hvis det skjer noe, så jeg tenker det at det er mange feller å gå i her, og plutselig så driter jeg meg ut. Mm. Og da er det ikke sånn at jeg liksom er redd for å gå ut døren min. Men da, ja. Så jeg tenker at det er bare positivt egentlig å ja, ha klart, internasjonale følgere. Altså, men er det ikke noe særlig nordmenn oppi der deltatt? Nei, på Instagram er det vel 12-13%, og så på YouTube er det 4,5% eller noe sånt. Er det det? Ja. Og det er jo perfekt da. Ja, det utgjør jo for en del ganske mange folk da. Det er jo 35 000 nordmenn som ser på da, men, men allikevel så er det er mest amerikanere, og så er det tyskere, og så er det, nei, amerikanere, og så er det altså fra England. Mhm. Og så er det tyskere, og så er det kanadiere. Så det er egentlig land som har mye høyere CPM enn det Norge har. Ja. Altså cost per 1000 views. Ja. Så det at når en amerikansk seer ser på en av videoene mine, så får jeg nesten dobbelt så mye som betalt som om en nordmann ser på en video. Åja, oh jøss. Yes. Mm. Hva kommer det av? Det kommer av de som reklamerer i USA, de betaler mer for reklamen. Mm. Så jeg er buttfucked med norske annonser. Nei, men det, jeg tror det er spesielt, for det er jo de som velger å reklamere på YouTube. Da. Så er det sikkert andre som reklamerer på podcast i Norge. Jeg tipper det cirka like høy, for sånn som VG for eksempel har jo superhøy CPM, bare fordi det er veldig sånn anerkjent. Men podcasting, har du vurdert det på noen tidspunkt, eller? Ja, bare akkurat nå så har jeg nok å henge fingeren i, men jeg tror det var 2 år siden første gang jeg nevnte at jeg hadde lyst til å liksom starte en podcast ved siden av. Men tenk deg behageligheten å bare starte en serie på en måte hvor du vet hva du skal gjøre fra uke til uke på en måte. Ja, sånn der, men problemet mitt har det blitt å få nok internasjonale gjester. Mm. Og det er det, og ja, jeg vet ikke, altså, jeg har liksom blitt litt mann til nå å snakke engelsk i videoene mine og sånt, så men en podcast hadde helt klart blitt bedre på norsk. Ja, i tillegg da skulle det å snakke engelsk med altså mellom to norske personer, det blir litt sånn kunstig da. Ja, ja det her har blitt veldig rart. Ja, hvis vi skulle snakket engelsk nå liksom, så... Ja, det er også sånn, noe jeg synes er veldig turn off med podcaster, er jo fjernintervjuer. At man sitter på forskjellige steder, ja. Og spesielt hvis det er sånn halvt sekund lag på stemmen, at de begynner å avbryte hverandre og sånn. Mm. Og enda på en måte, hvis det er dårlig lyd, så er det på en måte det er helt offentlig. Så det kan nesten være på en av mine favorittintervjuobjekter, så er det sånn at dette er greit, det orker jeg ikke. Nei, det er liksom, på en måte, det er vel sikkert en ganske vrien sak, ja. Sånn, det med å få liksom de kalibre du trenger, da. Ja, det er liksom, det er jo ikke så mange norske navn som hadde bringt inn liksom store views, da. Så... Mm. Vi måtte nesten invitert folk fra utlandet, og det er en lang vei reise til Norge bare for å spille inn en podcast.
Ja, herregud. Så du skal fly det inn nå, da må du ha mye penger da. Ja, jeg tror altså, løsningen på det hadde nok vært at jeg reiste rundt med podcastutstyr og spilte inn andre steder. Men, kunne jo spilt inn sånn chunks da, tatt sånn der et par måneder og spilt inn 30 videoer liksom, hvis det var på en måte bare... Ja da, jeg drar jo veldig mye uansett til, altså USA er jo kanskje det landet jeg drar mest til, sånn for å spille inn YouTube-videoer. Ja. Så det hadde jo, det hadde helt klart latt seg gjøre, men... akkurat nå så det, har jeg nok. Men jeg synes altså, podcast-greiene er utrolig verdifullt, og det er samme som YouTube, at når de følger deg på en podcast, så kjenner de deg. Hvis du går god for et produkt, så kjøper de det produktet. Så det er så utrolig mye mer verdifullt enn sånn som Instagram og Snapchat og TikTok og sånne ting. Mm. Altså en følger på YouTube og en på Instagram, det kan ikke sammenlignes. Mm. Ja, for det ser jeg jo, altså jeg har gjort samarbeid på begge hvor jeg prøver å selge ting til følgerne mine liksom. Mm. Da er jeg veldig opptatt av å selge ting jeg ikke altså, jeg selger ikke ting jeg faktisk ikke tror på, men når jeg gjør det, så ser jeg liksom at ja, når jeg legger inn altså YouTube-collabs og sånt, det er ofte så krasjer nettsidene det jeg legger det til. Altså, jeg hadde den siste samarbeidet mitt da, så krasjet nettsiden som jeg annonserte for, fordi de fikk for mye trafikk. mens på Instagram liksom, så er det sånn, ja, 10 salg liksom. Det har jeg merket på sånn der, jeg tror jo, det er jo helt utvilsomt veldig mye folk inn på Instagram, men det er et eller annet på en måte at den Instagram-appen holder folk på Instagram. Mens YouTube er ikke nødvendig. Jeg vet ikke hvor mange som bruker YouTube på app egentlig. Det er sikkert en... Det er ganske mange, det kan jeg sjekke ganske fort. Men, ja, i forhold til web for eksempel? Jeg kan se hvor mange, altså, hvilken device de ser det på. Ja, var på en måte sånn der, hvis du bare sier sånn røft tall på det, for det er jo i hvert fall poenget er vel at det er jo... Skal jeg sjekke det? Hæ? Jeg kan sjekke det. Jeg må jo sånn på do faktisk. Ja. Ja. Ja, nå hadde vi jo den beste praten inn på DAS her. Ja, sånn er det vel det som regel. En bottom line er jo, det er min hunch, det er bare sånn der Instagram prøver jo sånn, og jeg er veldig god på å holde det der inne, og jeg ser når jeg legger ut sånne stories med link til episoden, og det har jeg snakket med andre på en måte som også er sånn 50-100 000 folks, når jeg følger inn på Instagram, det er ingen som klikker på de storyene. Nei. Hvor du kan hoppe videre, swipe up, eller på en måte til Spotify. Nei, men det, jeg tror det er litt bare formatet da, for Instagram er jo quick fix, sant? Der går du inn og bare sjekker ting, og så går du ut, sant? Det er mens du sitter og driter, eller gjør et eller annet som... ja, ja. Og da er du ikke interessert, altså du har ikke tid til å gå inn på en podcast eller en YouTube-video som varer mer enn 5 minutter. Så jeg tror det er litt det som ikke... Men en som, altså noen som skaper innhold på, som klarer å, altså hvis en lytter til det du har å si, altså en time eller to timer, liksom, da du får jo en helt egen, altså, ja, det er jo noe helt annet. Jeg tror jo også det er sånn der, litt sånn som den gode vinen din da, med YouTube, så er det sånn at de må greie liksom å fange der inne, på en måte, de får du utrolig mye mer ut av innholdet som da også ligger der så lenge frem i tid, som bare liksom bygger på seg, mens Facebook og Instagram så dør jo alt, på en måte, det er jo en levetid på en uke eller noe sånt, så er jo liksom alt innholdet dødt. Ja. Du finner ikke tilbake til det heller. Nei. Det er kline mulig nesten å finne tilbake til det. Ja, og så er det veldig sånn algoritme på Facebook i hvert fall nå, føler jeg. Altså... Ja, det var ikke sånn før da, men nå når jeg laster opp noe på Facebook, så kan det enten få liksom 100 likes, eller så kan det få 10.000 likes liksom. Men på YouTube så vet jeg liksom at okay, det får en viss mengde views uansett. Og så algoritmen bidrar til det lille ekstra. Men det er også med, når det gjelder annonser og sånne ting, produktplassering i videoene, så er det mye lettere å forholde seg til YouTube, fordi de må jo ha sånn minimum antall views for å kunne betale deg for produktplassering. Ja, riktig. Hvis de ikke vet om videoen din får 1000 views eller 1 million views, så er det helt umulig for de å sette en pris på videoen. Mens når de vet at... Når jeg blir kontaktet av folk som vil produktplassere i videoen, så estimerer det, og da, er det ofte, da tar de 10 siste videoene, og så tar de snittet av de 10 siste videoene. Og det pleier å være ganske sånn nøyaktig. Så på et firma kommer til deg, og så vil de at du skal legge en pakke med pølser i, opp på en benk? Liksom, ja, det er ikke så sneaky da. Det er ofte et agency som kontakter, veldig ofte fra Østeuropa faktisk. Oh, ja. Og de har en klient,
som man skal betale for produktplassering, og da skal du snakke om det produktet i, det pleier å være enten 30 sekunder eller et minutt mellom der, og så får du en viss mengde penger for det, og så, ja, og så er det noen ganger det i den kontakten at denne videoen må få et visst antall views. Og sånn funker det, og da får du, det er et cash-beløp, og da må du snakke liksom kreativt rundt. Liksom. Ja, du skal gjøre det til det egentlig, men du skal ikke legge skjul på at det er reklame, og så må du laste opp videoen først, og så må de se på den og godkjenne den, og det er nesten alltid at de skal forandre på et eller annet. Og det å liksom eksportere og gjøre om på en video og sånt, ja, det er mye jobb. Så det er ikke så lett penger som folk skulle tro. Det er mye arbeid som ligger bak det. Og det blir ofte veldig forsinket, den videoen. Hva er det verste runde du har hatt der da? Nei, jeg har hatt 2-3 ganger altså, det, på folk som, og det er spesielt faktisk folk som ikke driver med det. Jeg har liksom hatt litt sånn i klatre. Fordi at de firmaene som driver med sånn her type, altså, ja, jeg skal ikke nevne noen merker, sånn, men de du kanskje er vant til å høre på YouTube og sånt, eller ser på YouTube, de er veldig proffe på det, og de vet hvor mye arbeid det ligger i det. Men jeg har gjort noen type sånn produktplasseringer med klatremerker, og de skjønner ikke hvor mye det skal til å forandre det jeg sier i en video, og da må du spille det inn på nytt. Ja, i helt samme rom, for lyden høres helt forskjellig ut hvis jeg spiller inn dette hjemme. Og så er det sånn at så det, der har det vært 4-5 runder på videoer, og jeg har bare tenkt at de skal aldri jobbe med igjen. Liksom. Ja, fy faen, det hørte seg ganske pes ut. Liksom. Ja, det er ikke... Altså for du spiller jo bare inn en gang, hvis du står på en fridrettsbane, liksom, så kan du ikke gå tilbake dit og spille inn. Så du, det man lærer da, det er at man må spille inn veldig mye mer ekstra. Sånn at man har materiale, tilfellet de sier at det og det må forandres. Ah, ja. Og jeg gjør kanskje 5-6 takes. Liksom. Nei, shit. Men det, første gangen du gjør det der, må jo være, var det veldig rart, eller? Ja, veldig rart egentlig. Det var sånn her, for det er en eller annen, et eller annet firma fra Østeuropa som har kontakt med deg og sier at du skal få så og så mye penger for å legge ut det. Det er sånn en liten del av meg trodde ikke på det første gang. Så jeg måtte liksom, jeg husker rett etter videoen ble lagt ut, så er det sånn her, ok, forventer pengene inn i morgen, liksom. Hvis ikke så. Ja. Så jeg var skikkelig skeptisk om faktisk at det her var legit da. Men så, ja, etter det så har jeg skjønt liksom at ok, ja. Det, ja, det er faktisk ekte. Og, ja. Nå ja. Er jeg kanskje litt for god tone egentlig. Så ja. Ja, det er litt sånn samme her, sånn der med, får sånne mailer fra Korea og sånt, bare sånn der, eller på sånn veldig dårlig engelsk, bare, we want to license deal, yes. Så bare sånn, hva faen er det her? Og så får jeg noen folk til å sjekke, liksom, bare sånn, ja, det er faktisk reelt, liksom, det er bare en fyr som er dårlig engelsk, som jobber for et koreansk firma som gjør det og det, så er det sånn, ok, ja. Så jeg er jo veldig sånn der, på musikkfront og sånn, så er det sånn ikke sånn der, det er jo bare å si ja til liksom, på en måte, ting som ikke koster deg noe, hvor du kan få litt sånn, plutselig få noen chunks da, her og der, ut omkring i verden. Så det er sånn, så lenge du eier innhold og ikke gjør noen dårlige kontrakter, da. Det er jo egentlig en ganske viktig ting, for spesielt dere unge som hører på, som skal bidra ut på liksom, eget innhold og gjøre ting. Det er sånn, bli flink på kontrakter. Ja, det har du bare så jævlig mye igjen for resten av livet. Da. Sånn, når det kommer til hus, jobb, oppdrag, altså diverse på en måte, sånn bare lære seg liksom basic i kontrakter. Det er veldig, veldig lærerikt og veldig nyttig senere i livet. Da. Ja, det er det samme med sånne type folk som har lyst til å dele videoen din nå. Da må du ofte signere en kontrakt. Og denne er ofte ganske komplisert å lese gjennom. Og det har vært ganske sånn kritisk, selv om det er store, det er sånn så, ja, Unilad og liksom, sånne store sider som har lyst til å dele innholdet litt. Og det er jo litt sånn kjipt, for jeg tenker at de tjener jo masse penger på å bare stjele innholdet til folk egentlig. Ja. Og bare at folk er bare fornøyde med det som en, altså at de krediterer. Ja. Jeg har egentlig aldri tatt noen penger for det, for det er, men det eneste jeg er redd for det er at de plutselig skal ende opp med å liksom eie mitt innhold, eller sette begrensninger på hva jeg kan bruke det til senere da. Så jeg har egentlig vært ganske sånn selektiv med hvem sier ja til at skal kunne dele dette her. Det er jo litt regnstykke det der. For de som lurer på hva vi snakker om akkurat nå, så er det jo det at hvis det er for eksempel en veldig, veldig stor Facebook-side eller en veldig stor YouTube-side som da spør om videoen din, og så spør de egentlig bare, kan vi få den nøyaktig samme videoen, last den opp på nytt under vårt navn, og vi tar alle pengene som genereres. De redigerer den også, og setter sitt navn på den på en måte. Ja. De har helt sikkert en watermark hvor det står et eller annet. Og linker gjerne til deg da. Og så da er liksom på en måte det du får igjen da, det er at det er kanskje nye følgere, oppmerksomhet, eksponering, og på en måte at du sier fra deg veldig mye av ditt, på, for de er gjerne sånn,
hvis du en liten player, så jo det utrolig på en måte spennende på at når du kommer en sånn stor fisk og har lyst til å på en måte hjelpe deg ja. I hermetegn, så det jo sånn, det veldig fristende, og det jo, noen tilfeller så det bra på en måte. Det som, hvis kostnaden liten, at du på sånn, ok, men jeg, hvis din egen video ikke kommer til å tjene så mye, eller ja. Bli så mye større, så det bare sånn, hvorfor ikke? I en startfase, så det, ja. Så det viktig å si ja til så mye som mulig for deg. Da det, du må bare få videoene ut der. Du kan ikke være for... Og det er det samme med musikk også til videoene. Altså, jeg får jo tilsendt musikk som folk har lyst til å bruke i videoene nesten, ja. Altså i hvert fall nesten hver dag, liksom, med, av folk som har SoundCloud og bare, ja, hvis du har lyst til å bruke musikken i videoene, og sånt. Hva sier du da? Sier alltid nei. Ja, for det er så mye kødd, liksom. Mye det er så mye kødd. Nei, men for det tingene er at jeg bare kredd meg, liksom. Ja. Men så på videoen nå, som 2 år gamle, så plutselig får jeg en notification på at jeg har claimet sangen i videoen. Og så er det sånn her, hvor er den e-mailen for han som ga meg rettigheter til den? Ja, og, hvor, og så har han plutselig signet med et agency, og så, nei, men vi vet ikke om noe om dette her. Ja, fy faen. Og så går, faller alle inntektene, liksom, og egentlig så brukte jeg den mer for å være kompis med han. For jeg har jo Epidemic Sound, og jeg er ambassadør der, så jeg har tilgang på all musikken der. Så det var egentlig mer for en sånn vennedeal, og så nå tjener jeg ingen penger på den videoen lenger. Så det er ja, sånn her... Det er big deal for deg. Så ja, det, ja, så det, jeg sier bare nei til... Men hvor mye musikk bruker du da? Har du sånn der, hva heter det, sånn boksmusikktjeneste? Hvor du velger bare ut... Epidemic Sound bruker jeg. Ja, ja, er det inkorporert i YouTube, eller? Nei, det er ikke inkorporert i YouTube. Det, de bare... Ja, det er jo kanskje på en måte det jo. At jeg kjenner igjen liksom sanger fra... Epidemic, så det blir ikke detektet eller oppdaget sånn... Så du betaler månedlig fee til selskapet også? Sånn var det i begynnelsen, men nå har jeg blitt ambassadør for dem, så nå er det de som betaler meg. Fy faen, ja. For en deilig... Det skjer ting når du løsner. Ja. Det er nice da. Har du, ja. Sånne, på en måte, har du noen favoritt type sounds du bruker inn i videoen der da? Nei, men det er jo når du klipper til altså musikk i video, så har du lyst på ting som ikke varer for lenge, sånn at du kan klippe i sangen uten at du hører det. For eksempel hvis det har drop da, ofte, sånn at du kan kutte det til sånn at på en måte når enten scenen bytter seg, eller du bytter til drone i bildet, så kommer slutten på sangen, og du kan klippe, choppe opp sangen sånn at du bruker det på din måte. En sang som du må bruke sånn som den er helt verdiløs. Så, så musikken på Epidemic Sound, den lages vel egentlig for altså video da, at man skal kunne choppe den opp og liksom bruke den litt sånn kreativt. Er det noe annet på en måte når du begynner, gjør du deg noen sånne tanker rundt når du har så stor plattform da, og bare sånn der nærmere seg liksom 1 million følgere, og det er sånn der, det er et hinsidestall på en måte, det er liksom folk, det er på en måte mediebransjen vil jo betalt enorme summer bare for liksom kunne ha den på en måte plattformen og situasjonen du er i da, som du har bygget opp til en måte, det er jo ekstremt verdifullt på alle måter, da. Ikke bare økonomisk også. Tenker du sånn, skal jeg bruke en plattform her til noe annet, på en måte mene noe, noe politisk, skal jeg på en måte gjøre noe mer underholdning, skal jeg ta noe alvorlig ting, altså, gjør deg noen tanker rundt det, eller? Altså, jeg bare prøver å holde meg unna så mye som mulig, altså. Så jeg ser jo veldig mange på Instagram i hvert fall, ikke så mye på YouTube, men de prøver jo på en måte å bruke plattformen til å fronte veldig mye forskjellig, altså politisk og sånt, men jeg har liksom vært sånn at dette her er en klatterkanal, liksom, og så får folk gå på andre kanaler hvis de har lyst til å se politisk innhold. Litt sånn kontraktsbrudd med seeren, tenker du? Ja, litt også. Jeg er jo ikke veldig politisk aktiv. Faren min er faktisk professor i statsvitenskap, og for meg så har det vært litt sånn at han har så mye peiling at jeg har aldri diskutert politikk med han. Og jeg har følt liksom at... vet ikke, det er liksom, han kan så mye at det er liksom ikke vitsig. Og det er samme i YouTube-kanalen, at jeg føler at folk får heller se, følge de vil for politikk, og så kan jeg drive på med min ting, liksom. Men jeg vet ikke, for meg i hvert fall så blir det feil. Hadde jeg hatt veldig interesse for politikk så hadde det kanskje vært riktig, men ja. Ja, men jeg ser den, det blir veldig sånn stil, det er litt det der løftebruddet, her kommer Pilsen. Det er løftebruddet liksom med seeren, liksom, så blir det sånn der, bare sånn plutselig skal man bli politisk interessert, men liksom, det er jo sånn der... Ja, men så jeg tror ikke jeg kan noe mer om politikk enn den gjennomsnittlige seeren min. Så hvorfor skal jeg være belærende overfor han, liksom? Nei, det er nettopp det, men det er jo liksom interessant, altså jeg føler jo, for å bruke meg selv som eksempel, da, jeg er jo ikke noe
jeg har aldri vært politisk aktiv på en måte, og det er på en måte en interesse som liksom kommer litt med også gjestene jeg har her inne da. Mm. Så på en måte det begynner kanskje med sportspolitikk og idrettspolitikk, og så går man over på liksom kanskje sånn kulturpolitikk og liv, og så begynner man sånn, har man noen som er veldig flink på utenrikspolitikk her, sånn, så begynner man sånn, ah, ok, begynner, så det er jo det er jo det er litt fordelen med å sitte i denne stolen da, er jo at på en måte man kan stille alle de dumme spørsmålene og liksom holde eller tømme smarte folk for meningen og tankene deres på en måte, og det er litt sånn der, det synes jeg er litt kult da. Ja, men min plattform er veldig mye mer snever på en måte. Mm. Den er, det handler jo ikke om sport og idrett og klatring, mens du snakker med veldig mange interessante folk. Mm. Så jeg, ja, jeg føler i hvert fall hittil da, så har det ikke vært, det har ikke vært min greie liksom, det er, ja. Mm. Og det, ja, det kan, man kan, altså, man kan jo se på det liksom litt feikt samtidig, for det når man, det man sier, når man tar politiske standpunkter på sosiale medier, så splitter man jo på en måte følgerne sine litt, og mister noen følgere, så, men samtidig så er de som er enige med deg, de blir enda sterkere da. Så ja, jeg vet ikke, det er et vanskelig tema det der, jeg har jo selvfølgelig tenkt mye på det, og bare egentlig kommet frem til at enn så lenge så føler jeg at det ikke er riktig. Hvis, og det er samme som kanalen min, handler ikke om noe personlig, jeg deler veldig litt av meg, sånn, som ikke handler om det idrettslige, og har delt litt av liksom, kjæresten min og sånne ting, men ikke noe mer enn det, det er veldig lite privat, jeg er liksom ikke som en blogger som deler alt. Da, til, nei, det tror jeg er smart da, når du går inn i den der suppa der, så må du liksom, når du først åpner den døren, så må du på tømmen, liksom, og da er, jeg synes det er litt størselig på en måte, sånn der, jeg synes jo litt synd på, jeg tror ikke de som nødvendigvis driver med det, tenker så mye på det, for det er naturlig for dem, men det er sånn der, jeg synes litt synd på de som på en måte, har hele privatlivet sitt ute i offentligheten hos, og det er liksom på en måte litt av altså magneten på at folk er der, er at du hele tiden gir av ditt privatliv. Mm. Så på en måte liksom, det beste med et godt privatliv, spør du meg da, er jo at det er privat. Det er jo på en måte sånn der, på en måte å kunne ha liksom øyeblikk med sin familie, eller med venner, eller med kjæreste, sånn, som på en måte er privat, og på en måte ikke en eller annen fotograf i busken, eller at bloggen din. Det er liksom på en måte, det setter jeg ekstremt høyt da. På en måte, det er litt sånn der, jeg mistenker også sånn der, når man er tom for noe å si, eller vise frem, eller underholde, eller lage noe, så er det sånn, nå skal jeg fortelle deg om den gangen jeg brøt sammen, rett før jeg skulle klatre den mesterskapet der. Og da, og nå skal jeg legge ut om psykiske problemer mine. Og, så det er liksom litt, jeg får litt den der... Jeg er helt enig. Mm. Mm. Det, ja. Jeg tror det er sånne ting kommer jeg nok aldri til å dele. Aldri si aldri. Nei. Så jeg blir desperat. Vi ser lysene i dag. To år altså. Senere så bare sånn, nå skal jeg fortelle om... Nei, får vi ikke. Men er det sånn, tenker du, kunne du tenkt å gjøre comeback, eller? Ja, innimellom kun er det. Altså det er jo for eksempel med kongepokalen. Jeg har 13 kongepokaler nå, og jeg tror Norgesrekorden i Norge, altså den, jeg tror det er en badmintonspiller sånn, som har 17 eller 16. Uff, det er doable. Ja, det er ganske, det er liksom så nær at det er litt sånn, kan du gi deg noe, liksom på 13, ulykkestallet 13. Men, hvordan er nivået da? Altså, måtte du ha virkelig satt deg? Ja, jeg måtte nok ha trent kanskje litt mer, men jeg tror... Det skal ikke så mye til for at jeg vinner NM, liksom. Mm. Så det er jo kanskje et comeback som... Det er ikke en ung versjon av det der ute som ville vært en hard... Jo, det er jo yngre folk som er gode, men... Ja. Ja. Og hva skulle det vært til om? Hvor mye måtte du jobbe for det, tror du? Nei, en måned kanskje, eller med litt trening. Det er ikke... Altså, allerede nivået jeg har når jeg sitter her i dag, tror jeg nok til å liksom... kunne ha sjans til å vinne. Mm. Og så alt mer ville liksom... Nå sitter klatremiljøet ute bare, fy faen, nå tror jeg, fy faen, det vil jeg se. Ja. Men, nei, altså, ja. Men det var litt gøy, men sånn som med OL og sånt, da, bare kunne være med i OL, hadde ikke det vært litt kult da? Ja, det var jo, altså, når jeg, det var kanskje grunnen til at jeg sa ja til OL først, eller sa ja til å satse til OL først, bare fordi at det var mange som mente at, nei, men du må jo bare det å være med. Men jeg tenkte alltid sånn at OL har aldri vært en sånn stor greie for meg. Mm. Men? Og, nei, men det å være med, bare for å være med, da kunne jeg heller sitte på sidelinjen og sette på. Mm. Og nå fikk jeg faktisk, altså jeg skulle jo egentlig til OL nå for å lage YouTube-videoer med Toyota, for Toyota er hovedsponsoren av OL, og de er også sponsoren min. Ja. Så jeg er på det
jeg er på Toyota International da, så, International, som er, så det vil si at de vil gi meg tilgang til forskjellige ting i Tokyo. Så jeg hadde muligheten til å dra ned til Tokyo og lage videoer fra OL. Mm. Så det var det egentlig jeg skulle denne sommeren her. Du kunne jo lage masse content med de utøverne. Ja, med utøverne, der, og de prøver forskjellige ting. Og det kunne, skulle til og med være kommentator kanskje for Eurosport. Ja. Og da får jeg tilgang til den vinner-loungen, og kunne snakke med vinnerne for å være... Mm. Så jeg hadde egentlig en full plan denne sommeren her, med å være i Tokyo. Ja. Så det var litt kjipt, men det kommer kanskje til neste år. Ja, for det er neste år det blir, ikke sant? Ja. Ja. Eller ja, hvis alt blir som det... skulle være. Da. Det er bare copy-paste, men da er, jo, da er det jo litt sånn vurdering, skal man liksom ha full fokus på liksom være ute hvis du skulle gjort comeback, da, så på en måte da tar jo det all tid. Ja, ja, nei, ikke det, der kommer alle til å ja, det nivået er liksom alt for høyt. Jeg var på det nivået, men jeg, så langt ifra det nå at det toget har kjørt oss. Kunne du ikke bare gjort sånn som i gamle dager, spille i PlayStation, og så bare hoppe opp i veggen? Bare, ikke varme, bare gi fullstendig faen, liksom. Gå i den badeshorts opp ditt, eller noe. Jeg kanskje har blitt ekstra tent av alle strebene. Så. Ja, ja, ja. Det har vært jævlig gøy, da. Bare se, bare sånn, hatt et veddemål med seerne dine på at du skal greie topp 10, eller et eller annet sånt her. Ja. Nei, det har jeg aldri klart. Altså, nivået fremdeles i Norge er såpass langt unna det internasjonale nivået, at det blir noe helt annet. Det er å gjøre comeback igjen, men å gjøre comeback internasjonalt. Altså, har sporten forandret seg siden du forlot den i 2017, eller? Ja, i Norge har den jo det. Det er mye flere som har kompetanse nå i Norge. Og så har det blitt en mye større idrett, men det er altså, egentlig som jeg snakket om til at altså, det er den der innedelen, liksom, folk som bedriver klatring som en sånn der satseleksia-alternativ. Mm. Det er den biten som har vokst. Mm. Så nivået har ikke egentlig økt så veldig mye, tror jeg ikke. Nei. Mm. Nei, kanskje jeg skal satse av. Ja, det er for sent. Se om det er sikkert ikke for sent på meg, eller? Må få inn teknikken og sånt. Ja. Ja. Og tenk litt på det. Det har vært litt gøy å dra over og lage litt, men faen skal jeg gjort over der da? Det har ikke noe jeg skulle intervjue, jeg. Jeg kan være norske gjester. I til OL? Ja. Ja, det er jo masse. Får du meg inn, eller? Hæ? Får du meg inn, eller? Til OL? Ja, ja jeg kan prøve det. Gi meg noen spotter der. Jeg har faktisk ikke hatt noen internasjonale gjester der ennå, da. Du hadde en MMA-trener, har du ikke det? Ja, han var norsk, Stian Engelbretsen. Nei, Magnat-trener var det. Ja, Blake, ja. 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 Der snakket jeg faktisk norsk. Der fant vi at han kjører engelsk, og jeg kjører norsk. Ja. Og jeg er på en måte egentlig bevisst styrt unna av å tekste på engelsk, for jeg vil ikke ha engelske seere. Nei. Fordi jeg er redd for at det fucker opp på en måte, at da blir de inaktive til alt det andre innholdet. Mhm. Kan du høre din ekspertmening på det, men jeg tror på en måte hvis jeg begynner å få for mange døde internasjonale følgere, så vil det på en måte bli en for stor del av inaktiviteten da. Ja, nei, det tror jeg absolutt. Altså det er sånn her, når man sier sånn så, ja, med subscribers og sånt, det er så mange kanaler som har over 1 million subs, som de får typ 5000 eller 10000 views per video da. Ja. Og det er type døde kanaler. Mhm. Det har ingen verdi lenger, altså de subsene, du tjener ikke penger på de, hvis du ikke får views. Så det er helt enig, det er ingen grunn til at du skal ha så mange subs, liksom, så lenge ikke de er interessert i innholdet du skaper. Mm. Så jeg bare for eksempel, jeg tror TV Norge er en av de største YouTube-kanalene. På grunn av The Fox? Nettopp. Yes. Jeg skulle akkurat til å komme til det. Det var det er første som har tatt den sånn før jeg har... Åja, ja. Oh, ja, det første var tenkt sånn... Ja, det er bare inaktive følgere som begynte å følge på grunn av det. Sant? Og så sluttet de å følge, og de er jo ikke interessert i sånne norske programmer de. Så de kan legge ut en... Selv om de har 1,7 millioner eller sånt på YouTube, så kan de legge ut en video for 3000 views. Eller noe sånt. Ja. Så det... Ja, det vil man jo på en måte unngå da. Amerikanerne og kineserne er ikke interessert i Jon Almos. Nei. Praktisk info. Nei. Nei, men ja, for jeg tror det der... Men det er kult å se... litt det vi snakket om i sted, at det virker som på en måte i Norge så har det vært ekstrem fokus på Instagram. Mm. Mange følger der. Alle kjendisene er veldig store på Instagram. Ja. Nesten ingen som er store på YouTube. Humor Njø er ganske sånn... Altså humoraktører og latter er ganske all right på YouTube. Mm. Og så er det han der Arman, husker jeg ikke, det er Arman Show tror jeg det heter. Okay.
Han har også ganske mange, han har sånn 30-40 tusen, det ganske bra til å være norsk sånn humor. Han bare sånn stuntreporter på Karl Johan, bare gjør sånn funny videoer. Men i Sverige ser jeg på en måte at det noen sånn politiske YouTube-programmer som dritsvære på YouTube. Altså det virker som det flere på en måte liksom at der det større, det jo flere folk da, dobbelt så mange som i Norge. Men det jo likevel der virker som det flere sånne YouTube-suksesser enn det i Norge. At det liksom, det har vært liksom på en måte, på, du skal være stor på Facebook, være stor på Instagram, det har vært liksom viktigst i Norge, mens YouTube har på en måte vært ikke så, det nesten bare sånn tenåringer og bloggere som har vært svære på YouTube i Norge, så vidt jeg har sett da. Ja, så får ikke de like mye oppmerksomhet, altså jeg føler jo, jeg har jo, ja, jeg har ikke vært så mye del av det der, sånn influenser i hermetegn Norge, men jeg har jo hatt litt med det å gjøre, og jeg føler at all reklame og sånt, alle, ja, det går på Instagram, og så kanskje litt Snapchat eller Facebook da, i tillegg. Men det, folk har ikke fått øynene opp for liksom verdien av det å reklamere for, eller reklamere på YouTube eller i podcast og sånt. Og det sånn, hvis jeg hadde en pengepott da, som jeg skulle bruke på å reklamere, så hadde jeg helt klart brukt det på, akkurat nå så er det podcast egentlig, for det det som ikke helt sånn folk har skjønt verdien av da. Men når noen lytter til deg liksom snakker to timer liksom i strekk, altså det er så verdifullt, de føler de kjenner deg, og hvis du går god for et produkt, så kjøper de det produktet. På Instagram så er det ikke sånn i helt tatt. Altså på et tidspunkt så hadde jeg like mange følger på Instagram og YouTube, og jeg vil si at en Instagram-følger har vært en tiendedel av det en YouTube-følger er. Sånn i kjøpevilje. Og det har ikke, altså nordmenn, eller reklamefirmaen i Norge virker ikke som at de får opp øynene for det i det hele tatt. Det er sånn her, for eksempel jeg har jo hatt kontakt med en del av reklamefirmaene, og når de gir meg sånn her, ja, de gir meg tilbud på hva de kan betale for en viss reklame, og det er sånn her, det er ikke en hundredel av det jeg får fra en internasjonal aktør. Og det er sånn her, altså, det virker sikkert utrolig frekk når jeg svarer det, men det er sånn her, er det ikke, jeg vurderer det ikke engang, liksom. Jeg svarer ikke på meldingen, fordi jeg skjønner at dette kommer ikke til å gå noe sted videre. For de skjønner ikke verdien av det. Og det er det samme som også podcast, liksom, at en følger er ikke en følger. Det kommer an på hvor en følger deg, fordi at hvis en person er villig til å følge, altså, eller se på, eller høre på et noe lengre innhold, så det har en helt annen verdi. Og når ikke de ser verdien av det, så er det liksom umulig å arbeide med. Da. Men tror du liksom på det, skal vi si, annonsereklamemarkedet kommer til å modnes på det der etter hvert? Ja, kanskje for folk etter hvert får øynene opp for verdien det faktisk har, da. Men ja, nei, jeg tror jo egentlig bare det at Norge ligger litt bak, liksom. Ja. Også det der med at liksom det undervurderte med at du treffer så ekstremt spesifikt også. Så på en måte sånn som noen skulle gjort det her, da, så er det sånn på en måte, det er liksom en mann som er interessert i sport, politikk, eller kosthold, eller fasting, eller kjøtt. Altså, ja. Sånn der, altså, det er veldig spesifikt. Da. Det er bare liksom å gå og se på hva som gjestene er, og det er liksom, det publikummet er veldig lett å lese, da, og det er det til flest liksom sånn, sikkert hos deg også, på en måte så treffer de superspesifikt på de folkene de har lyst til å treffe. Ja, det er mann 20-30, liksom, hos meg i hvert fall. Det er de som ser på, så det er utrolig lett. Og jeg er jo på en måte fullt klar over verdien min. Og jeg blir jo faktisk litt sånn, jeg blir sånn furt eller snurt, eller hva man kaller det, når folk prøver å lowballe meg, sånn som de gjør. Og det er jo kun nordmenn som driver meg. For alle de internasjonale sponsorene som kontakter meg, de er liksom helt fra første stund, altså tilbyr meg, det er liksom det omtrent det jeg vet at det er verdt, på en måte. Mens norske firmaene, så er det helt, de tar sånne Snapchat-priser, liksom, som om jeg skulle hatt det samme følgere på Snapchat, liksom. Jeg tror det henger litt hjemme at det er jo alltid vært, det har kanskje vært litt annonsørende marked, at det er sånn der, som jeg har skjønt på mange podcaster, ringer jo rundt i det evige for å skaffe seg sponsorer, og det er liksom den veien gjerne kontakten, at du må selge deg den veien, og at når annonsørene skal gå ut til aktørene, så vet jeg at de på en måte kan gå superlaft, fordi de er så happy for å få noe uansett. Da. At de er vant med liksom bare selge seg på en måte veldig billig. Ja, og sånn er det jo, altså det var jo til og med når vi kjente til i
när det med alltså klättring på professionellt nivå liksom, så var det var någon som tog en sponsordeal bara för gratis skola liksom. Och jag älskade att reklamera för det märket bara för att visa att det var sponsrat och syns det var kul. Sant. Och det blir ju på något sätt en utnyttjelse av alltså klättrare eller i detta tillfälle av influencer men podcast folk då. Och nu för det är ju speciellt att det podcast är verkligen i alltså nu är det ja. Jag tycker det är superspännande men det på att inte av det ekonomiska aspekten så som när Joe Rogan fick den licensdeal med Spotify nå. Jag syns att den det tekniska där är väldigt intressant att han äger podcasten sin något som du äger ditt videoprojekt. Alltså det kommer en aktör på banan som för han är ju på alla plattformarna i utgångspunkten. Ja. Så sägs på bara hvis du bara gör det hos oss då så får du 100 miljoner dollar i licens. Hvis du alltså på en licens betyder då att då har de det exklusivt i en viss period och så går alla rättigheterna tillbaka till Rogan efter att licensen utlöper. Men det är såna har du har inte sett den kontrakten eller något? För jag lurer på sån annons eller sån produktplacering i podcasten är det framdeles han som styr det 100%? Jag lurer på om det på något det är ett gott spörsmål då. Det är på något om man fortsatt kan ha ads i det eller om det bara fysiskt ska ligga Spotify att han fortsatt kan göra som för med eller på något sätt det innebär att det är ett reklamfritt produkt att det kanske köper all reklam hos han. Utgångspunkten kanske han säger Spotify i det blir ju intressant att höra. Jag tror det är 1 augusti eller september. Okay. Det startar på Spotify och då börjar de också med videodel för första gången tror jag med podcasting. Jag har inte sett de har gjort det än. Så där måste ju in få en ny funktion på en eller annan måte tror jag då så för att det ska funka. Och det alltså är det bara han som ska ha videofunktionen eller fler? Det är liksom så han bara alltså folk går ju in på Spotify bara för att se Joe Rogan. Eller de gör det. Ja. Men man vill ju helst ha andra också så man inte bara på måte. Ja, för det om de öppnar för den funktionaliteten där så är det ju väldigt väldigt få det har ju varit egentligen baktanken med det grejen här väldigt länge så som att på måte att göra video det är extremt kostbart tidsmässigt att lage video men att på något sätt viss jag tror det är fortrinn ett eller annat ställe i framtiden där som inte jag ser akkurat nu att det skiljer sig ut och ger något mer då att man också får dubbel distribution av ljud och video jag ser att YouTube ger väl omtrent lika mycket views för mig som du gör av ljudavspelningar så cirka nu och på något vis det på något sätt blir standard då så är det på något sätt ingen som står klar nästan med en färdig podcast i video vid Spotify plus så och då kan alla köra på med video och podcasten sen liksom så är det ju ganska mycket omrigging som ska till då. Ja. Då är det ju i alla fall ingen som har någon backkatalog med videopodcaster. Det är det färreste så här då. Det är superintressant att se vad som sker vidare där. Ja. Nej men han har ju också tagit ett bevisst valg att han har bara hållit sig till YouTube sånt för han har ju kunnat ladda upp på Spotify tillägg och fått fler avspelningar. Men han har valt att inte göra det. Så det är nästan så att man skulle tro att han förutsåg det som skedde då. Alltså han hade ju han har ju podcast lyden som jag har bevart varit på alla städer och det har varit på okej. Video podcasten, den var bara på YouTube och det var en egen där går han rätt på intervju. Där täller han 3-2-1 och så har han alla klippen ute och så är det på något sätt YouTube ads som drar den vågen där och så har han på lyddelen så har han en intro där han snackar om gästen och 5 minuter med reklam. I selve lydpodcasten då. Och det är på Spotify. Det har alltid varit på Spotify. Den är på Apple. Okay. Den är på alla. Ja, okay. Alla plattformar. Alla bortsett från Spotify tror jag. Ja. Faktiskt. Ja, men det är bortsett så han har hållit sig undan Spotify. Då. Jag tror bara så att de amerikanerna har ju liksom de tingen och de distributörerna i brukar de har liksom inte tänkt på Spotify som podcastleverantör. Det podcastet är ju ganska han har hållit på ganska länge och podcastet. Det är ju liksom speciellt av den ena han har exkluderat. Ta kontakt och tillbjuda 100 miljoner dollar. Ja. Jag tror kanske på något sätt att han aldrig har inkorporerat det. Jag tror det aldrig varit så att han hållit sig undan Spotify som principiellt då. Jag tror det är mer så att det bara Spotify började ju podcasta för ett år eller två sedan. Och slå sig kämpa upp på det liksom. Så det är bara sånt att den ligger inte inne som en funktion tror jag, i de amerikanska podcasten. Det är inte så viktigt för dem att vara på Spotify. Men nu är det ju plötsligt tydligvis det då. Så det blir superspännande att följa med på. Ja. Sån om du kanske så nu är ju YouTube enerådande på video då så det är ju ja, än så länge. Det är ju Instagram TV och mycket som många som försöker att liksom ta den. Och det är också med Facebook det gick ju rykte plötsligt om att Facebook skulle tillby 5 gånger CPM till YouTube liksom att du skulle få 5 gånger mer betalt per view.
Men det har vel ikke skjedd enda. Så det er spørsmål gevinsten som vi snakket om da, med Facebook på en måte, hvor det innholdet er liksom, det er ferskvare da, mens på YouTube så er det den her deilige vinflaska som du snakket om. Ja, det er en fin analogi da, det er liksom grønnsaker og vin. det er jo litt sånn, for altså, du må jo gønne på med en Facebook-video, for den dør ekstremt fort da. Den gjør det. For det der Facebook Watch, det er Facebook TV, det der TV, det videofunksjonen der, har jo aldri fungert. Nei. Det er bare rot. Og de anbefaler. Nei, det der, det er jo bare irriterende med hele Facebook. Ja. Nei, Facebook har jeg null tro på, ass. Det laster jeg ikke opp noe lenger. Og Twitter også, der er lite å hente. Ja, Twitter føler jeg er en av de plattformene som aldri har vært store i Norge, da. Men som egentlig har vært ganske store i utlandet. Ja, journalister og politikere bruker det mye. Ja. Det er jo sånn folk som sitter på Twitter hele tiden. Ja, men også sånne store sosiale medier på personligheter, da. Mm, ja. Og YouTuber, liksom, de fleste YouTuber er ganske aktive på Twitter. Er det da? Ja. Men i Norge føler jeg at Snapchat liksom er kanskje større da. Ja, men er det, der har jeg på en måte aldri tatt en tå ut i. På Snapchat? Nei ikke heller. Det virker det, så mørkt. Ja, og så er det veldig vanskelig å monetize da, hvis man skulle ønske det på sikt. Ja, ikke sant? Eneste måten man kan gi feedback til en annonsør er jo å ta screenshot av mange som har sett det. Og det er jo veldig banalt i forhold til de verktøyene man har på YouTube, for eksempel. Mm. Det er sånn der... Jeg blir spennende å se med TikTok også. Det er jo etter jeg tror jeg begynte med TikTok, for det var rørlegeren min sa at jeg måtte laste opp Instagram-videoen min der. Mm. Og da er det sånn 1,5 millioner views, tror jeg, på de klippene jeg har lagt ut der. Ja. Som vi snakket om, det er jo hinside, så jeg vet at faen meg liksom den reelle verdien av det. Ja, men ja, for du ser ikke noe sånn, altså når denne videoen som piket da, når den piket, så du en spike også på podcasten, eller så du ingenting? Jeg vet ikke, det, liksom, det har jo gått litt opp, men jeg vet ikke om på en måte folk, altså de som er i kommentarene her, og du begynner å lure sånn, hvor kan jeg se dette? Så står det liksom både i titlen og i bioen, liksom, på en måte hvor du får ikke sendt de ut fra det greiene der, før de liksom scanner videre. Så det er liksom vanskelig å si. Jeg tror det blir mer sånn på en måte at du legger deg på en måte på netthinna deres. Mm. Liksom på en måte på minnet deres. At på en måte, ja faen, nå husker jeg det var en greie jeg så på TikTok, det var han eller det da. Så jeg tror det er liksom brand recognition, så er det kanskje ikke så gærent. Nei, men altså plutselig kommer de bort til deg på YouTube eller på Spotify, og så kjenner de igjen, og så... Kommer du på meny og bare, hei, jeg så deg på TikTok. Det er det verste, det må være mareritt. Det kommer sånn, tieringer bort og slenger dritt deg på meny. Kaster noe på der eller noe. Ja. Der er jo kommentarfeltet, der er jo helt episk. Det er, sånn, det er bare sånn tieringer som sitter og slenger dritt til hverandre. Ja, ok. Ja. I endeløse tråd, liksom. Ja. Altså, det er jeg synes det er rart at unge får lov til å sitte og holde på der inne, men det er meg om det. Ja. Ja, hva sier du? Nå har vi dundret på i 2.40 her. Ja. Skal du klippe dette her helt tatt, eller? Nei, det er ikke noe behov for det, altså. Har du lyst til å... Du kan få med deg. Nei, klippe. Det går helt fint, altså. Har du lyst til å... Jeg har nok å klippe, ja. Ja, faen, altså. Det har vært gøy å sette en Magnus Midtbø-klipp. En remix av... Da har det gått kjapt, altså. Bare fått en skikkelig blodtrimmet versjon tilbake. Litt sånn dubstep musikk. Ja. Og et ordentlig thumbnail, så på en måte ikke er sånn lazy greier som jeg holder på med. Mm. Det var interessant å se. Du skal slippe deg. Det er ingen krav for å gjeste her. Altså. Jeg setter bare superstor pris på at vi fikk gjort det her. Ja. At du tok turen. Mm. Veldig gøy å være. I like måte. Vi har jo snakket, skal vi si, jeg tipper 65% YouTube og 35% klatring. Det er jo godkjent det. Ja da. Så for alle dere som vil høre enda mer om på en måte, de fysiologiske aspektene her, jeg håper ikke dere er skuffa, men det er jo, jeg vil anbefale podcastene var med i Klatrepodden. Jeg husker ikke hva de to gutta heter. Hva heter de? Marius og... Jeg husker ikke, men Klatrepodden på... Det var kjedelig å sette dem på spottene. Ja. Klatrepodden ut på... Det ser virkelig som en ganske ny. De har faktisk Jo Nesbø i sin siste episode, så jeg der nå. Mm. Så det er bra grep på gang. Det var jeg som anbefalte han. Var det det? Ja. Du er buddy med Jo Nesbø, eller? Ja, eller jeg bare kjenner litt, ja. Ja, spennende. Hvor er dere, kan jeg spørre, fra hvor? Nei, det er bare klatring og egentlig innendørsklatring. Vi har møttes på klatresenteren og sånt. Ja. Er han rå, eller? Er han sterk? Ja, det vil jeg si. Han er jo skikkelig dedikert, liksom. Han er en ordentlig klatrer. Det, de færreste vil jeg sagt det om, liksom, men han er en ordentlig klatrer. Klatringens Jan Bøhler. Ja. Han er altså et jævla beist.
Han ska jag måste få en lite vart här. Men du tusen tack för praten och så god sommar vidare. Tack i likhet med. Glädje att se fler meget trimmade deilige YouTube-videor från dig. Sista ting, du kommer på nå. Wim Hof, känner du han? Jag vet om det ja. Med din på en måte adgangsnivå til verden da, av verdens stjerner og kjent folk, det, der kan du få napp. Det på en måte helt urealistisk. Jeg har jo kjempelyst til å få den her, men det jo helt urealistisk enn så lenge. Men Wim Hof, det er en superstjerne innenfor sånn pusteteknikk. Ja, det har jeg satt i Yes Theory og lagde en greie med han. Og hvis du, ja, du må si for hvis du får til et eller annet, det hadde vært jævlig fett. For han, han er på en måte, jeg tror en av de råeste fyrene jeg har sett, i hvert fall sånne podcast-sammenhenger og ja, der tror jeg du kan gjøre noen jævlig morsomme ting da. Det mye sånn, han jo helt rå på isbading og sånt da. Så han ikke det han driver med da? Altså, jo, det pusteteknikker, isbading og det å tolerere kulde liksom? Yes, han jo the Iceman, så, og meditasjon jo også en del av den pakka der da. Så jeg har jo drevet med mye sånn pusteteknikk selv og sånt da. Og nå begynner det å komme ganske mye spennende vitenskap rundt på det greiene der. Både med sånn, jeg har jo ikke tilgang på et sånn badekar. Det har vært jævlig nice, men jeg bor i sånn svært sameie. Så det passer veldig dårlig å sette et badekar midt i bakgården. Også, mellom naboene, men jeg det er jo semi, eller på en måte first price utgaven av isbading er jo kalddusje. Ja, nei, de jeg gjør collabs med ofte i USA, de er en fan av Wim Hof. Gjør det? For det, du må bare prøve da. Det har vært sikkert en bra... Ja, hva tenker du at jeg skulle laget da? Hva skulle vi... Altså, hvis du går ut fra thumbnail og titel da, sånn som jeg liker å starte. Isbading, på en måte tidtaking, ja. På en måte... Ja, altså nå, lag en titel og thumbnail, hva skal det hete? Ja, faen, hva skal videoen hete, og hva skal være i thumbnail? Din, på en måte, hvor lenge greier du å sitte i forhold til han? Det var så kjedelig. Jeg tror ikke folk hadde lurt på hvor lenge. Altså, det er sånn der, du merker hvor dårlig trent jeg er på det her, på å tenke thumbnail og titel. Jeg må trene på tankegangen din her. Ja. Jeg digger den for øvrig. Det gjør jo på en måte kanskje ting litt lettere i klipparbeid også. Nå fikk jeg... Hva med for eksempel «How long can Wim Hof sit in a sauna?» motsetter det. Se om hvor lenge kan han sitte i en sauna. For han har gjort det, han klarer. For det har de jo VM i, for eksempel. Og du skulle jo tro at metodene hans kunne overføres til det motsatte. Absolutt, og det er på en måte ikke noe han har frontet så mye. For han er jo på en måte fan av ekstreme ene eller andre veien da, men det er jo isgreiene han på en måte vitenskapelig har interessert seg for, og så sauna-greiene er jo på en måte nesten sånn opplest sånn at det har visse helseeffekter, men det er jo, jeg tror ikke han har liksom gjort noen sånn videoer eller noen nummer ut av hvor lenge han har sittet i sauna, så det er jo sikkert morsomt prosjekt, det kan ha sånn typekamp innenfor... Jeg tenker at hvis jeg hadde invitert han til Finland, det har de VM i da. Ja. Og så sett hvordan han hadde gjort det mot de der... Altså, der tror jeg det... Altså, det dør folk i det VM-et, på grunn av at de sitter for lenge. Ja. Det er faktisk sant. Så får han til å barbere seg, kanskje sminke seg, at de ikke ser at det er han da. Så at han er bare sånn en anonym tulling som slår verdens eliten i han, for det er jo sikkert ganske mange stjerner i det miljøet der. Ja, det er videoet det. Ja. Det har vi da. Konge. Da repostet jeg den til mine 500 Facebook-følgere. Ja. Så da har du fått en støttespiller der. Ja, ok, men vi keep in touch da. Det blir spennende ut. Takk for praten. Takk for praten.